Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Mitt navn Kai Eriksen, og jeg har med meg Jan Kåre Undrum i dag. Daddy's in the house. Yes, og Aron skulle egentlig vært her i dag, men han i Bergen for å gå boksekamp. Det han. Han er klar. Han mer enn klar, og det kommer til å smelle hardt denne lørdagen. Ja, jeg tror det, og jeg tror han kommer til å vinne. Jeg tror han kommer til å slå han tilbake til steinalderen. Og han he's fired up. Ja, han slår jævlig hardt også. Jeg har holdt litt pute for han, og det var vondt å ha på magebeltet. Så Aron, hvis du hører på dette her, lykke til på lørdagen. Yes, lykke til Aron. Vi heier på deg. Ja, helt klart. Men i dag så ikke boksing det skal dreie seg om, for vi har med oss en privat etterforsker i studio. Det har vi. Og dette her en som driver en side som heter etterforsker1.no. Det er heftig shit. Det er spennende. Ja, og det Thomas Mathisen som vi har med i studio. Og bare for at dere skal skjønne litt grann mer om hva han driver på med, så har jeg stjert et lite klipp her fra TV2 som jeg skal vise dere. Hvis dere følger med nå, så skal dere se det på YouTube. Gå på mannegruppa Ottar, så ser dere det der. Dette selvfølgelig for dere som hører på lydformat. Dere som ser på YouTube, dere bare fortsetter å se. Nå i helgen så drikkes julebordsesongen i gang for fullt, og med høytiden så følger også utroskap. Hvis du lurer på om partneren din utro, så kan du leie han her, som vi har fått inn i studio nå, Thomas Mathisen. Han jobber som spaner og etterforsker utro ektefeller på julebord, blant annet. Velkommen hit. Takk. Og velkommen også til deg, Thomas Winther, som parterapeut. Du takk, kan takk. Kanskje etter hvert gi oss noen råd på hva vi skal gjøre før vi leier inn Thomas Winther. Men vi begynner med deg, Thomas. Hvordan jobber dere i ditt firma privat etterforskeren? Altså, i etterforskeren. Yes, og selvfølgelig skal dere få høre veldig mye mer om hvordan Thomas Mathisen jobber. Dere skal få høre det her i vår mannegruppa Ottar podcast i stedet for på TV2. Og det gleder vi oss til. Ut fra dette klippet så kanskje det blir noe dyneløfting. Ja, det skal man ikke se bort ifra. Og det liker vi. Det er jo mye utroskap og sånt det går i for private etterforskere, men her i studio også så har jo Thomas med seg en hel haug av duppedingser som vi også skal gå igjennom. Det klokker med kameraer, og det lydopptakere som tar opp lyd hver gang det lyd i rommet, og ikke ellers, og lagrer dette på en liten disk. Det sånne stikkontakter til strøm som tar opp ting og tang, løgndetektorer som sjekker øynene, og masse forskjellig utstyr har han med seg her i dag. Du vet det, Kaja, at alt det du har sagt nå, det jo utstyr som egentlig Daddy burde ha hatt. Ja, hva skal du med det egentlig? Det vet jeg ikke om jeg vil vite egentlig. Det er jo ting og tang som feil, eller som kan være farlige feil. Ikke sant, det kan det. Og jeg ville absolutt ikke gitt det til deg egentlig. Men før vi går mer inn i hva en privat etterforsker driver med, og hvilke metoder man bruker, og hvilke type oppdrag, og hvem som oppdragsgiver, og litt sånn forskjellig, så skal vi gå veldig kjapt gjennom et par sponsorer, og selvfølgelig ukens Patreon. For at ukens Patreon, det jo faktisk kongen av Norge, i hvert fall for oss. Det kongen av Norge, uten tvil. Jeg så i avisa i dag at kongen var tilbake på jobb, og han nede i Midtøsten et sted. Men det feil. Kongen her i Norge. Kongen her i Norge. Og denne ukens konge Håvard Tonjer Nilsen! Yes! Håvard, han en kjernekar, altså. Det helt fantastisk egentlig at han støtter oss og en Patreon. Vi har prøvd oss å stalke nå, vi fant ikke noen Facebook-profil, ingenting, men det derfor vi har med oss Thomas her i dag. Så nå Thomas satt på å finne deg, Håvard. Han skal finne ut alle hemmelighetene dine, han skal sørge for å bare avsløre alt. Men du ukas konge, og vi elsker deg. Ja, og hvis du som hører på nå, som ikke har blitt Patreon, kunne tenkt deg å bli ukens Patreon, så går du på patreon.com/mannegruppa Ottar, og der kan du være med og støtte Norges beste podcast. For dere som ser på YouTube nå, så ser dere at vi har jo 3 kameravinkler, vi har datamaskiner koblet inn på, vi har egentlig alt mulig utstyr som ikke akkurat gratis, og vi bruker ikke de pengene som kommer inn fra Patreon akkurat til å dra på fancy restauranter, eller å drikke, eller å feriere. Vi bruker det på utstyr så vi kan bli bedre. Det burde vi gjort. Vi burde brukt det på en sånn
svær gjeng med groupies. Ja, egentlig. Men vi har jo ingen. Vi har bare en heva fighter som følger etter oss. Det ja, liksom, det er bare mannlige groupies. Det er ikke noe glamour i dette her, Kai. Nei, absolutt ikke. Men, i hvert fall, Håvard Tonjer Nilsen, han er ukens Patreon, a.k.a. Kongen av Norge denne uka her. Kongen vår. Kongen vår, og takk til deg. Det er, det er rett og slett en ære å ha deg som konge. Utenom det så har vi også en ny sponsor denne uka her, som har vært sponsor tidligere også. Og dette her er dindronebutikk.no. Og dette her er jo kanskje den kuleste sponsoren som vi har hatt på veldig lenge. Kanskje en av de kuleste vi har hatt, egentlig. Og så mye utrolig spennende og kult du kan lage med en drone. Ja, det er så fantastisk. Også droner er ikke bare sånn du har å bruke sammen med barna for å fly litt. Man kan bruke droner som et verktøy. Så hvis du for eksempel driver en gård, et svær gård for eksempel, og så har du mistet en hest eller et eller annet, så kan du fly opp med dronen av det, så kan du leite etter den hesten. Og politiet for eksempel bruker også ja. Veldig mye droner. Brandvesenet bruker mye droner for å leite etter for eksempel mennesker som er savnet. Du får jo droner som har varmesøkende kameraer, og du får alt mulig sånt nå. Og dindronebutikk.no, de har jo alt av dette her. De tilbyr også reparasjoner, service, bygging av racingdroner, med forskjellige kameraer og alt mulig. De tar innbytte, og de kommer nå i fremtiden også til å ha undervannsdroner. Tenk deg det, å bare kjøre rundt i Goksjø og leite etter gjedder med undervannsdroner, liksom. Det... Plutselig så dukker det opp et og annet sånt gjemt lik, men det... Ja, for deg så vet jeg hva du hadde sett på hvis du hadde hatt sånn undervannsdroner. Da hadde det vel blitt damer på sommeren. Det skal jeg love deg. Du er jo en ordentlig gris. I tillegg så har vi også video- og bloggutstyr. Det er kult. Og det er det vi har blitt sponset litt med. Jeg har blitt sponset med noe som heter Ronin SC, som er en sånn gymball, altså det vil si en sånn stabilisator, som gjør at kamera bevegelser og sånn blir supersmude når vi filmer materialet til mannegruppa Ottar sin YouTube-kanal. Sånn som på båtturen for eksempel? Ja, sånn som båtturen. Der er veldig mye firma med noe som heter gimbal, eller hva du kaller det for. Og det, det gjør at kamera får superflytende bevegelser, så det er deilig å se på. Den skal låne seg å ta litt selfies. Ja, det tror jeg. Du trenger jo alt du kan få av filter og alt på det greiene der. Så det, men i hvert fall, dindronebutikk.no, de er best på droner, og det er bare å ta kontakt med dem hvis det er noe du lurer på angående droner. De har veldig gode priser også. Så si du er fra mannegruppa Ottar når du ringer eller tar kontakt med dem, så får du også litt bedre pris enn hva de andre gærningene der utenfor. Bare husk å spørre naboen eller hun fine dame at det er greit at du filmer deg før du gjør det. Ja, og så husk på også at det er ikke lov til å fly mer enn 150 meter høyt, for du kan krasje med fly. Og ikke over militære installasjoner. Nei, det er riktig. Og alle de tingene her, altså når vi snakker sånn, så skjønner du hvor langt dronene har kommet, eller? Ikke sant? Bare at du må stoppe den på 150 meter, liksom. Altså, jeg vet om droner som flyr flere kilometer høyt. Vi har snakket med Abit om disse dronene. Jeg er jo litt interessert i droner selv. Og han fortalte meg at det der, når du ser på YouTube, da du googler de, eller YouTuber, de villeste dronene de har, så er det er helt dustete hvor langt de flyr, altså, og hvor høyt de flyr. Tenk hvor fett også bare tatt noen sånn bombe på seg med et eller annet drittlukt opp, eller et eller annet sånt nå, og så flyr du over et eller annet, hvor det er noen folk du ikke liker, sånn som for eksempel Sigrid Bonde Tusvik, og så bare... Pff. Ja, det var jo akkurat det de gjorde i Iran. Når de tok han generalen, så var jo det med dronene. Ja, det var med dronene. Ja, Osama bin Laden ble tatt med dronene. Dette her er jo, så det viser jo litt hva du egentlig kan gjøre med dronene. Så jeg hadde ikke kødda med Abit da. Men akkurat her så er vi inne på de snille dronene. Dette er snillere droner. Det er snillere droner. Jeg tror ikke Abit som driver dindronebutikk.no hadde... Men du har sett den der videoen som Brassers har lagt ut med en drone som flyr med en sånn dildo på og så flyr ned og så penetrerer hudama som ligger klar? Nei, det har jeg ikke sett. Det skal jeg sende til deg. Jeg er ikke så på porno som det du er, men det hørte så spennende ut. Da går du glipp av ting, Kai. Ja. Men uansett, dindronebutikk.no, det er de som er best på droner. Ja, vært et besøk. Løp og kjøp. Ja, helt klart. Vi har vært superfornøyde med vår gimbal veldig derfra, og det blir nok sikkert flere droner også på oss i fremtiden. Helt sikkert. Utenom dem så er vi også sponset av Staut Barberstue i Tønsberg, som du også finner på stoutbarber.no. Vi er sponset av Drøbak Parkettslipperi. Du riper, vi sliper. Det er helt riktig. Jeg elsker en linje å si den linja hver gang. Ja, den er fin å si den, altså. Det klinger bra. Da er det Aron som kommer hjem til dere, bare så dere vet det. Det er han som kommer og sliper. Ja, han er veldig dyktig på gulv. Veldig, han er kjempegod. God på det meste, egentlig. Også boksing. Yes. I tillegg til dem så er vi jo selvfølgelig også sponset av strømvalget.no. Mhm.
Der kan du finne ut av hvem som leverer den billigste strømmen der du bor. Yep. Og der er det bare å gå inn, så kan du spare flere tusen i året. Jeg håper at de også finner ut av når det kommer sånn rollover-strøm. Det venter jeg på. Ja, jeg også egentlig. Det kan godt hende at det kommer. Vi har også sponset av et firma som heter GameOn.no. Mm-hmm. Og det er Nordens største leverandør av gass- og luftvåpen, turutstyr, you name it, ammunisjon, militærklær, alt mulig rart. Og de er så heftige, de våpene du har derfra. Ja, jeg har en hel haug av guns derfra som jeg skyter med kidsa hele tiden. Så, og så vil jeg også selvfølgelig nevne denne ukens gjest som har etterforsker1.no. Mm. Der kan du selvfølgelig få tak i en etterforsker hvis du lurer på om kona er utro. For eksempel. Eller hvis du for eksempel senere når de kommer med nettbutikk kunne tenkt deg å kjøpe noe ting og tang som for eksempel overvåker noen. Ikke sant? Eller du kan leie inn for å finne ut om kanskje guttungen din som ikke har blitt 18 er på mannegruppa Otar. Ja, det for vi tyster ikke. Nei, det vi tyster ikke, men det tror jeg etterforsker 1 og Thomas Mathisen og dem finner veldig fort ut. Det tror jeg. Det er ganske kjapt gjort. Men da skal vi prate mye mindre om sponsorer, og så skal vi bevege oss inn i territoriumet som Thomas Mathisen er ekspert på, og det her er jo privat etterforskning. Så er det bare å sette seg tilbake og nyte. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Mannegruppa. Yes, velkommen til Mannegruppa Ottar podcast, alle sammen der ute. Der ble det mye applaus og alt på en gang, men det er jo rett og slett på grunn av at vi elsker å lage disse podcastene her. Det er ikke sånn at vi bare gjør det for at vi må, vi digger det. Nei, dette her er jo dette er en del av det som, ja, det er kanskje noe av det beste vi vet. Ja, det er faktisk det beste vi vet. Det er podcast, og det er fighting, og det er damer. Ja, og til deg, Thomas, velkommen til podcasten. Tusen takk. Du er jo sandefjording, du også. Det er. Men dere tar vel kanskje oppdrag over hele Norge, eller? Ja, det er veldig lite Sandefjord. Det er veldig lite Sandefjord, ja. Det er litt for lite Sandefjord. Ok, ja. Folk burde finne på å være sprell i Sandefjord. Jeg tror akkurat å spørre, er det fordi at folk i Sandefjord er så snille? Nei, jeg tror bare at de kjenner, vi er jo Norges største private etterforskningsbyrå, etterforsker igjen. Og det er klart at du vil kanskje ikke ha noen private etterforskere fra samme byen. Nei. Sånn at de som er fra Sandefjord, jeg mistenker at de ringer noen i Oslo. Mm. Ja. Ja, det er du blir fort gjenkjent, i hvert fall deg som har vært på TV og sånt. jeg håper jo denne gangen, men at når jeg ser på folk, så tror jeg ikke jeg blir gjenkjent. Nei. Men vi har jo 45 spanere over hele Norge, så at vi har jo lokale spanere som ikke er kjent. Men hvordan er det du begynte som privat etterforsker da? Altså, var det en fiks idé, eller er det sånn at du har vært interessert i dette her i mange år, eller? Nei, jeg leser jo jævlig mye krimbøker. Neida, altså jeg gjør det jo. Men jeg jobber mye med sikkerhet innenfor IT. Type Norsis, Norsert, bare et annet land. Og synes at privatet for seg er veldig interessant, så jeg begynte i 2012. Og innenfor IT så kan jeg ikke det meste, men jeg kan mye. Og de andre tingene, sånn som DNA-analyser, fingeravtrykk og sånne ting, der har jeg tilegnet meg sakkyndige, så at vi har lab i Nederland vi bruker på DNA og sånne ting, så at det er, altså man kan ikke gjøre alle ting selv. Nei. Så jeg gjorde veldig mye spaning og sånn i begynnelsen selv, nå har jeg 45 stykker som gjør det mye for meg, og så har jeg noen ting jeg jobber veldig mye med, barnefordelingssaker, drittpakker, så hvis du ønsker noe på eksen, så er, ja, det leverer vi. Ja, så det er mange som på en måte leier dere for den type oppdrag, da finne ut at ja, han er ikke noe bra pappa, eller hun er ikke noe bra mamma, og så tar man det videre for eksempel. Det er en del av sakene vi jobber med. Ja. Det går mye på det, så går det mye på skriftanalyse. Der er mange som forfalsker underskrifter. Noen har mistet en gravmaskin, noen har mistet en gasstank. Hva enn du har problemer med, altså utroskap er jo stort, ja. Men det er ikke det vi jobber mest med egentlig.
Det er det som er mest interessant å snakke om i avisene. Ja, akkurat når du nevner det, for jeg satt og gjorde litt undersøkelser tidligere da, og så søkte jeg på privat etterforskning og etikk. Og det er, bare jeg søker privat etterforskning, det som dukker opp er jo en hel Google-side med utroskaps etterforskning. Hvorfor har bransjen deres blitt så på en måte i fokus rundt det, når de gjør så veldig mye mer? Fordi at media ønsker å skrive om utroskap. Det er det som selger. Dagbladet skriver om sex. De har forsikret masse klikk på det. Mm. Så at det er utroskap, og særlig rundt julebord-greiene. Vi jobber, jeg vet ikke om vi jobber 15-20% med utroskap, og så jobber vi 80% med andre ting. Ganske spennende egentlig da, ja, altså ja. I motsetning til å være snekker eller være rørlegger og sånt nå, så jobber man som privat etterforsker. Hvordan er det folk reagerer når du for eksempel møter gamle kjente og dem spør liksom, ja, hva er det du driver med, Thomas? Og så bare, ja, privat etterforsker. De trekker vel litt på øynbrynene da, eller? De tror jeg ikke det. Nei, altså nå etter 2015 så har vi hatt en ganske bra medieprofil, så at du da vet de fleste av vennene mine og gamle bekjente hva jeg driver med, men når jeg treffer mennesker, jeg går og avhører folk, altså vi kaller det intervjuer folk, og sier at jeg er privatetforsker, og viser bacheloren min, da er noen som rynkler på nesa og sier, oi, hva finnes det privatetforsker? Ja, du viste jo den bacheloren i sted, har du den her? Jeg har den med. Ja, den er hvor er kamera? Der er kamera. Der har vi. Vi ser. Der har vi den. Ja, det er nydelig. Ja. Tomt, vi burde hatt et sånt, Kai. Ja, tenk deg hatt en sånn badge. Vi burde, hva er det vi skulle hatt på den badgen vi da? Jeg skulle hatt MGO Daddy, uten tvil. Ja, bare hatt MGO, så freeze! Yeah. MGO! Daddy's in the house. Men faen, hvor er det du har fått tak i den badgen her? Er det, må du på en måte ha en slags utdannelse eller et eller annet for å på en måte få den badgen, eller? Nei, det er vi autoriserte. Det finnes ikke noe offisiell autorisasjon i... Jeg er lov å snuse på podcasten. Oh, ja. Det er bare å snuse. Ja. Når jeg er meddommer i tingretten, så er det ikke lov. Det er ikke det, nei. Derfor har jeg ikke tenkt å fortsette med det. Nei, vi... Si sånn, jeg blir aldri meddommer i tingretten. Vi er ikke så strenge på det. Det er bra. Men vi er autoriserte, og vi har en autorisasjonsgreie i vårt firma, og Norske Privatetterforskeres Forbund. Og så er vi medlem av noe som heter World Association of Detectives, og det er, det høres ut som sånn, ja, sånn detektiv organisasjon, gammel detektiv organisasjon, ja. Men det er over 1000 medlemmer i hele verden som er medlem i den, og vi har konferanser hvert år, og det er en ganske seriøs greie, og det er de beste av de beste. Så ved å ha den tilgangen, så har vi tilgang til private forskere i alle land. Ja. Og det er litt viktig når vi ser etter en eller annen dude i statene, så kan altså, vi pinge han og vite akkurat hvor han er. Deres eget Interpol, på en måte. Ja. Mm. Men jeg tenker at det du tar opp nå og prater litt om er jo ganske viktig med, for bransjen deres. Når jeg søkte i sted, så kom jeg over en side som var, jeg vet ikke om det var den norske foreningen for privatetterforskere, hvor det lå en hel hev med etiske retningslinjer. Ja. Og det må jeg si, det synes jeg var veldig positivt, for det handler litt om inntrykket dere gjør utad. Ja. Fordi du får kanskje litt følelsen i at det står bare om utroskap, at privat etterforskning er en litt sånn shady business, men så ser man også at dere har et regelsett bak dere, som dere forholder dere til og forplikter dere til, og det er jo ganske positivt. Ja, du kan si at det er jo vanskelig, for at vi, for å løse saker, så må vi jo noen ganger, vi må ikke bryte lover og regler, men vi må snike oss fram, og kanskje få informasjon på en måte som er noen ganger litt diskuterbar. Den er ikke ulovlig, men diskuterbar. Og det er klart at det har et justismord, og politiet har sagt at, vet du hva, han er skyldig, og that's it. For da å hente ut kanskje informasjon som kan bevise at han ikke er skyldig, så må du få tilgang til den informasjonen. Og på den måten så må vi snike oss rundt hjørnene, og så det etiske her, det er jo sånn som, du kan si at noe av det etiske vi jobber med er jo når noen skal finne ut hvor er den personen bor, ikke sant? Vi hadde en vi skulle finne på Vestlandet, familien ønsket å finne, for han hadde stikket, han var over 18 år, han hadde spillegalskap, og foreldrene ville finne ut om det gikk bra med gutten. Og så bor han på er det kode 6-adresse, altså hemmelig adresse.
Og da spørsmålet, bor han på hemmelig adresse på grunn av familien sin? Da ringer vi politiet og spør. Og så er det jo vel, altså det er litt opp og ned om politiet sier om han bor på grunn av familien sin eller ikke. Ja. Og da når vi finner han, og politiet ikke gir oss informasjon om hvorfor han bor på kode 6-adresse, skal vi da gi informasjonen videre til foreldrene? Mm. Ja, ikke sant? Ikke sant? Det er særlig etiske dilemmaer. Ja, mm. Så det er mange sånne, men når dere står overfor noe som er vanskelig å på en måte håndtere alene, hva du gjør da? Snakker du med de andre kollegaene dine, eller er det noen retningslinjer som er skrivet ned? Altså, det er ikke detaljer nok i etiske retningslinjer, så du må gå på gefilen, og så må du ha, hvis vi har noen interne retningslinjer, sånn som på den saken her, ja. Som sier at ok, vi må ta magefølelsen på det, og så må vi gjøre det vi ønsker. Mm. Så det er veldig diskuterbart, samme med barnefordelingssaker, veldig vanskelige saker, ja. Men til syvende og sist, vi har en klient, vi må gjøre det vi føler er etisk riktig, og så må vi prøve å levere et godt resultat til klienten. Ja. Mm. Ja, det høres ut som en veldig vanskelig jobb hele veien, for at i tillegg til det tekniske, så er det veldig mye moralske retningslinjer. Hva er greit, hva er ikke greit. Ja. Men, takker man til en utroskapssak, de er veldig lite etiske. ja, der er, sånn som du nevnte i sted også det med barnefordelingssaker, å finne dritt på hverandre, det er jo bare bare du nevnte det, så fikk jeg liksom en klump i magen for å, la oss si bare å ansette en etterforsker for å finne dritt på noen sånn at dem skal kunne se barna sine mindre på en måte, er jo ganske fucka greier da. Så der har vi ganske greie retningslinjer, vi ja. Jobber for barnet, selv om du hyrer oss så jobber vi alltid for barnet. Og jeg er forelder selv, så det 50-50 er standarden. Hvis du har mindre enn 50, skal hjelpe deg å få 50. Ja. Hvis du sier at nei, mammaen er stein gæren, jeg ønsker 100%. Altså, vi gjør noen undersøkelser, og hvis hun har vært inn og ut av psykiatrisk og sånne ting, så er det klart at da kan vi jo kanskje bistå og få litt mer enn 50 til deg. Men generelt så følger vi jobber barnet, ja. Ikke for deg. Nå er vi inne på et tema som, vi har jo pratet mye om dette her i podcasten tidligere, Kai. Dette med menns rettigheter og barn og barnefordeling og sånt nå. La oss si, har dere mange klienter, altså kvinnelige klienter, som ønsker å finne ting på en mann? Ja. Men det som er litt interessant å vite, tenker jeg, er ditt bilde av det at det er en overvekt av menn som da er dårlige fedre, eller er det sånn at dette er ofte ubegrunnet, og det har bunnet kanskje i hevntanker overfor, la oss si, utroskapssak, sånne ting? Jeg vet ikke hvor mange kvinner versus hvor mange menn som ringer om det, for det har jeg ikke noe tall på i huet. Men 40%, tror jeg, av de som ringer om dette, har en ubegrunnet sak. Altså, jeg føler det at de strekker strikken langt. Ikke sant? Men så har du 60%, og du hører det på motparten. Hvis motparten hele tiden sier at han er gæren, hun er gæren, alle er gærne, klart at da stiller jeg meg spørsmål om det enkelte klienten som er gal. Men i andre saker så sier klienten at han er en god far, men jeg ønsker å undersøke noen ting og litt sånne ting, og det synes jeg er fair. Det er alltid lov å undersøke, og det jeg sier til folk, vi kan undersøke, du får svaret, og det du gjør med svaret, det velger du selv. Hvis du bare tenker sånn, ok, da sover jeg bedre når kiden er hos eksmannen min, fordi at jeg har undersøkt det, så er det verdt å investere i. Ja, jeg ser den. Det er klart, det er jo mange barn som lider under vanskelige kår også, selvfølgelig, og da er det veldig godt å få avdekket det. Ja. Men det vi ofte har er jo at menn har gått med på en 30%, og så har ekskona 70, og så flytter eksen. Ikke sant? Så jeg jobber veldig mye juridisk med sånne ting også, fordi at vi har en av våre sakkyndige som jobber for oss, hun har jobbet i barnevern i mange år, så at jeg kjenner ganske godt saker, også, for det er ofte barnevernet er litt involvert i de sakene her. Og det er klart at det, har man som mann gått med på under 50, så har du skytt deg selv i beinet. Ja, det er det verste du kan gjøre, du må aldri gjøre. Ja. Ja, jeg husker 50-50. Jeg gjorde faktisk den brøleren her en gang. Altså, når jeg hadde samlivsbrudd, så skulle hun ha 60-40.
hvis ikke så skulle du lage et helvete, og jeg håpet jo egentlig at ting skulle ordne seg igjen da. Så jeg gikk jo den fella på grunn av at jeg skulle være kul mot hun, og tilfelle at liksom, ting skulle ordne seg, og jeg ble så jævlig rævpurt, og jeg skjønner jo nå i ettertid at dette her var jo økonomisk da, at, altså du får jo overgangsstønader, og ja, det er jo virkelig veldig mye å vinne på ja, å ha 60-40 i forhold til 50-50, og det sekundet overgangsstønaden var borte, så ville du ha 50-50. Så jeg ble jo egentlig så rævkjørt og kan få blitt, men for meg så var det viktigste å holde husfred og se barna mine. Jeg så dem 50-50, men på papiret så var det 60-40. Så, men for meg så var det viktigste at jeg fikk se barna. Det økonomiske var ikke egentlig så veldig viktig for meg, egentlig. Men, problemet er at hun kan flytte, ikke sant? Ja, det var godt du ikke gjorde det. Altså, for da hadde jeg sittet i saksa skikkelig og ta alle andre menn der ute. Ikke gjør det jeg gjorde for å bevare husfreden. Har det skjært seg, så kommer det sannsynligvis ikke til å ordne seg igjen med det aller første, og det er ikke noe bra måte å løse det på, å synke ned og la seg på en måte bli underkua og få barna mindre enn det du har lyst til. Det er likestilling vi jobber for, og helt klart. Der må vi ikke gi oss også 50-50. Hvis du har lyst på det, så bør du jobbe for å få det, liksom. Mor og far er akkurat like viktige omsorgspersoner, begge to. Ja, det er, uavhengig av kjønn. Sånn er det nå. Og det forteller jeg klienter noen ganger, når de maser og kjefter om at hun har 100 og han skal ha 0, så forteller jeg folk at de har like mye rett til å se pappaen sin. Han kan godt være dust mot deg, men så lenge han er dust mot kidden, så må du la kidden få lov å være der 50%. Men det må være vanskelige saker også for dere å stå i. Altså når dere underveis kommer inn, avdekker ting, så må du kanskje kunne skape en del egne konflikter innvendig også. Ja, og vi gjør, altså vi får sjelden informasjon etter at saken er avsluttet om hvordan det gikk. Så vi følger saken helt til vi er ute av bildet. Ja. I noen saker så får vi vite hvordan det gikk, og særlig barnefellingssaker, så er det ofte at det går bra. Jeg er utropst æresmedlem i er det Proact, det heter nå. Det er en organisasjon nå som jobber for at barna skal bli hørt. Og i den saken så stakk jo kidden av, han rømte fra far. Det var en stygg historie, men den løste seg, og det var liksom, først så var det sånn at den var helt skjev i rettssystemet, politiet kom og hentet, det var mye greier, og så liksom løste det seg skikkelig bra, og da får du den der, yes, det var ingen andre, det var ikke en advokat, det var ingen som klarte å løse det. Nei. Det var foreldrene, og det var meg. Det må jo være en god følelse da, å på en måte ordne opp i en sånn type situasjon. Altså, du sover vel bedre om natta da, liksom? Jeg sover alltid godt. Ja. Men, jeg har mye kamera her. Men utfordringen min er jo at jeg har jo ingen å snakke med om det. Nei. For jeg har kona mi, og så er ungene, og jeg kan ikke si alt til ungene. Og kollegene mine sitter jo rundt omkring i Norge, ikke sant? Jeg snakker jo ikke med de så ofte om sånne ting. Så innimellom så løser jeg en sak og bare, yes! Og så bare, ja, setter jeg på R.E.M. og bare, ok, synger. Ja, for dere har vel sikkert tausesplikt opp etter øra dere også, sånn som alle andre har i samfunnet? Ja, vi har selvpålagt, og må vi ta en uke på hoff for tausesplikten, så får vi gjøre det. Ja, for det gjør man for å, det sekundet du bryter den, så har du vel egentlig ødelagt hele navnet ditt. Ja, som det er lurt forverdighet. Men jeg tenker på, av alle saker du får, hva er det som er mest spennende å jobbe med? Det er jo de sakene som har vært kanskje innom, altså det er så mye forskjellig, hver dag jobber jeg med forskjellige saker, men når du har en sak hvor Kripos har kommet med et eller annet bevis, og dømt i tingretten for det, og så finner du kanskje, og det er ofte helt åpenbare bevis som ligger foran nesa på alle, men som ingen så. Så når jeg da gått ut av boksmenn, og så ser det beviset, og så legger det frem på klienten, og så det, du vet jo ikke at det fører frem en gang da, det tar litt tid. Ja. Men da får du den der, herregud faen hvor god jeg er. Ja, det der var, skulle jeg fortalt Liv Pedersen på barneskolen, som ikke hadde så god tru. Liv Pedersen var flink, altså. Men hun synes at risikoen for at jeg ikke klarte det var relativt. Ja. Hvis du hører på noe Liv Pedersen, Thomas har klart seg veldig bra. Men pass på, det er kanskje din dynan løfter på neste gang. Ja, du vet aldri. Ja, det er jo, men jeg tenker på mange ting, jeg så jo du hadde med deg en hel heve av ting her, sånn som...
forskjellige gadgets, for ja. Å kalle det. Ja. Er det mye av det du bruker i din hverdag som etterforsker, eller er det mer rettet mot folk som har lyst til å gjøre ting selv? Du kan si at jeg begynte vel med i 2014 å selge lydopptakere, fordi at når studenter ringer og spør oss om å få noen hjelp, og jeg sier at det koster deg 15 000 kroner, så var det for mye for en student. Så da begynte vi å selge utstyret som vi bruker selv. Ja. Og, så ja, vi bruker lydopptakere og sånne ting, og vi selger også utstyret. Ok, ja. Da forstår jeg. Men lydopptak, er det godkjent som bevismateriale i retten når det er det som er gjort det? Trikset mitt er som følger. For det første, du må være en aktiv part i samtalen, så du kan ikke, jeg kan ikke legge igjen en lydopptaker her og stikke, og så kan jeg høre på hva dere sa etterpå. Og dere er jo på YouTube og sånn, altså jeg ville jo hørt det uansett. Men det kunne jeg ikke brukt. Men hvis du og jeg snakket, og jeg spurte om du hadde signert som vitne på det testamentet her, etter at fru Hansen døde, og du hadde sagt ja, så trenger ikke du å signere på det, for jeg kan nemlig skrive en avskrift av vårt møte, hvor du sa, Jan sa at ja, han hadde skrevet det etterpå, og så sier du i retten, det er aldri sagt. Da kan jeg si at vi har et lydopptak av det. Og da vil du si, nei, men det ønsker ikke, det er protest. Ja, men da vil dommeren si at ok, men du nekter for det, den avskriften av det møtet, men så har de et lydopptak i bakhånd. Kan vi ikke høre på det lydopptaket da? Hvis du er uskyldig, så vil vi høre at du er uskyldig. Da er du litt fucked. Det er ganske vanskelig sånn rent juridisk å vite hvor grensene går da. Du må vel kanskje lese deg veldig fram til hvordan du jobber før du jobber som etterforsker, eller er det, ja. er det noe skole, eller hva er det man gjør for å liksom bevege seg ned den gata der da? Du må være sakkyndig, jeg kaller det sakkyndig. Du kan være sakkyndig DNA, du kan være etterforskning, du kan være IT, hva som helst. Du må ha en sakkyndig bakgrunn innenfor ett av emnene. Du kan ikke være DNA-ekspert og IT-ekspert og fingeravtrykk-ekspert. Så du må starte med en av de, og så må du tilegne deg resten. Og så lærer du nye ting selv, så at skriftekspertise, det er noe jeg kan mer og mer av, for det at jeg har en veldig god skriftekspert, som jeg driver og lager norske oppsummeringer til rapportene, og på den måten så ser jeg jo akkurat hva hun rapporterer. Så du kan ta skole for å bli skriftekspert, og da kan du jobbe som privatforsker, men det er klart at du kan ikke være skriftekspert og selge at jeg skal finne et venstre tilbake en Gmail-konto. Nei, ikke sant. Hvordan er det du begynte, eller hvordan bakgrunnen er det du har før du begynte å bli privatforsker? I Nederland så jobber jeg for noe som heter GovCert, blant annet, med sikkerhet, og det er samme som NorCert og NorSys i Norge. Ja. Så jeg har hele livet mitt, eller i voksne liv, jobbet med IT og sikkerhet innenfor IT, og da driver jo ikke hacker, men lærer jo seg en del, en kan jo forskjellige metoder, noen skal jobbe mot hackere, for det var jobben min, og på den måten så kan jeg finne ting, så hvis du gir meg en mobiltelefon, så kan jeg finne alt av slettet data sånn, på den mobiltelefonen, jeg kan finne hvor den mobiltelefonen var for et halvt år siden. Ja, så det ligger lagret i telefon, eller er du inne på basestasjonen? Nei, det er uheldigvis ikke mulig å få til i Norge. I staten så får vi til det. Men vi har testet ut med noen indre i Norge, i India, som skal selge oss den tjenesten, og det funker aldri. Nå, ok, når du sier disse tingene, hvis du har sett Jason Bourne for eksempel, da, ja. Der kobler han på en sånn liten greie på mobilen, og så ser du, whoop, så er den hele mobilen nede på en liten trip. Ja. Er det realistisk, sånne ting? Ja, det sier ikke whoop, for det tar kvarter. Men vi kan hente ut, vi tar et speilbilde av disken på mobilen din, og det er der vi finner igjen slett av ting og sånn også, fordi at hvis det skal brukes å bevise en rettsak, så er det viktig at man ikke har tuklet med mobilen. Så mobilen skal bare kopieres, og så skal man se på kopien. Ja. Ja, og så har vi kjøpet, vi har programvarer som koster 56 000 kroner, som vi bare kjører alt der gjennom, og så popper opp, så hvis han vi for eksempel kan trykke på pornobilder, og da har han gått igjennom med AI, og funnet alle bilder, både slettet og som er på telefonen din, som kan kategoriseres som porno. Da. Så, og hvis vi leter etter et ord,
for eksempel ja, Karin, så bare slår jeg inn det, og så finner han alt av e-poster slettet, og alle filer og dokumenter, og alt som har det ord i seg. Så alt dette som du prater om nå, det blir lagret på telefonen vår, selv om vi tror det er borte. Ja, så du, men Snapchat lager ikke på telefonen din, den er vanskelig. Men alt annet, det blir som, jeg pleier å fortelle kundene mine, at når du ber at om mannen din at han skal kaste en pappeske, så setter du den i garasjen. Og når den garasjen er full, da kjører du og hiver alt, ikke sant? Mm. Det er samme som skjer på disken på telefonen din, den hiver ikke alt da. Men når disken er full, selv om ikke du ser det, så begynner den å slette det som du har merket som skal slettes. Når du sletter noe, så merkes det som skal slette. Ikke, den kaster ikke vekk. Det du sier er at jeg bør absolutt investere i en telefon som har langt mindre enn 16 GB lagring. Du bør hive, når du er ferdig med telefonen din, så hiver du telefonen din på skjønn. Altså det er ikke så veldig bra som miljøvennlig. Du kan faktisk ikke finne noe miljøvennlig greier. Men uansett, altså, telefonen din vil alltid sitte på veldig, veldig mye informasjon som du ikke vil. Men ok, du prater jo om at altså, du kan få tak i vanvittig mye informasjon. Og dette her da brukes jo ofte i en eller annen vei i en eller annen sak. Ja. Opplever du å få mye trusler? Får dere mye trusler mot dere? Folk som sier at nå graver du steder du ikke burde, så pass litt på nå, hvis ikke så kommer vi ut av det. Nei, jeg ser jo jævlig tøff ut, så det... Ja. Nei, altså, vi har vel aldri, tror jeg, mottatt en trussel, sånn direkte. Innimellom så får vi noen sånne rare pustesamtaler og sånne ting. Men nå har jeg relativt grei skuring på hvordan jeg finner ut hvem som eier hvilken telefonnummer det, selv om det ikke står registrert. Så da lager jeg litt informasjon om den oppringningen, så at hvis det skulle skje noe senere, så har jeg litt kjøtt på beina. Ja, en ting jeg må spørre deg om, som selvfølgelig er helt irrelevant egentlig i forhold til deg og ditt yrke. Men igjen så vet du antageligvis mye mer om det enn hva oss andre gjør. Jeg har jo studert litt Baneheia-saken. Der er det veldig mye tekniske bevis. Selvfølgelig, de har jo ikke finnet noe DNA foreløpig på Viggo Kristiansen. Men igjen, det er greit nok, for at det, altså det får være det det er. Men det som jeg synes er litt interessant, er jo at den basestasjonen som er ute på Baneheia, han sin telefon, den har jo ikke vært koblet til den basestasjonen som er nærmest. Og telefonen hans har vel egentlig ikke vært i det området i det hele tatt, i det tidsrommet. Har du gjort deg noen tanker om den spesifikke saken du, eller? Jeg har ikke lest detaljene i saken, men jeg har lest det som står i media om den basestasjonen. Ja. Og jeg er helt enig med deg, at dette her høres ikke bra ut. Nei, for at det er jo... Men jeg vet ikke hva han er dømt på. Altså, jeg vet ikke hvilke bevis som er lagt fram, men hvis han er dømt primært på det beviset, så mener jeg at man må forkaste det. Ja, altså, han er egentlig ikke dømt på det beviset helt, for at det finnes ikke noe bevis på at han har vært der, for telefonen hans har ikke vært der. Det finnes heller ikke noe DNA-bevis. Det finnes DNA-bevis mot kompisen hans, han Jan Andersen, eller hva han heter. Han har finnet et skjønnsår, for de tok med seg hele åstedet, gravde dem opp, og så tok de inn på et laboratorium, og så gikk de gjennom centimeter for centimeter av jorda, og da klarte de å finne skjønnsåret til han Jon Helge Andersen, eller hva han heter. Og det eneste som dømmer Viggo Kristiansen, eller det er to ting, det er at han har tidligere vært dømt for en utuktig omgang med en 15-åring. I tillegg så har jo Jan Helge, eller hva han heter, han har jo ratta ut Viggo Kristiansen. Ja. Så egentlig kun Jan Helge sin forklaring som på en måte gjorde dette her, de har jo egentlig ikke noe bevis. Spør meg, så tror jeg Viggo Kristiansen er skyldig. Han har jo drivet med barn før, han har jo vært voldelig med kniv før, han har jo alle mønstrene som skal til. Men du kan jo ikke dømme noen uten bevis. Jo, i Norge så kan du det. Har du sett serien Rectify? Nei. Så. Ja, for det er jo det som har skjedd i Baneheia-saken. Der har jo Viggo Kristiansen blitt dømt uten bevis. Ja, og man er uskyldig inntil det motsatte er bevist. Ja. Så hvis man ikke har noe bevis, bare indisier, så da tenker jeg at man kanskje kunne dømt noen til en kort fengselsstraff. Fordi at det finnes visse indisier. Det mener jeg, min rettsfølelse er litt der. Men jeg mener at man kan ikke sette noen inn i 18 år når man nesten ikke har noen beviser. Nei. Dette er jo egentlig veldig spennende det dere prater om nå. Jeg jobber jo i fengsel. Ja. Og i Norge så er det sånn at du kan dømmes på indisier. Hvis det er nok indisier, og indisiene er sterke nok, og sannsynligheten for at du har utført kriminaliteten er så stor at det, altså,
det er ikke sannsynlig at det kan ikke ha skjedd, så kan du etter norsk lov dømmes. Mm. Og Norge har jo vært i hardt vær på grunn av at det er sånn, fordi det er, de er i motsetning til mange andre lands rettspraksis, så er dette kontroversielt. Ja, for det er jo akkurat det som skjedde på grunn av han har, det er ikke et år, han, altså han har på en måte vært titt i vinduet til små jenter før, og så har han vel et overgrep på 19 jente som han har dømt for tidligere, og som han har innrømt at han har gjort. Så det er jo ting vi ikke vet her, og hvis de indisene er så sterke, så jeg klarer det, da ønsker man, altså, man stiller seg spørsmålet, ønsker man denne mannen gående i gata? Ja. Og nummer to, har man nok indiser på at dette er sannsynlig? Ikke sant? Ja. Så på den måten, så igjen, altså, jeg kjenner ikke detaljene. Jeg synes saken er veldig vanskelig på grunn av at jeg tenker at han er skyldig utifra bakgrunnshistorien og alt, men igjen så synes jeg det er skremmende at man kan bli dømt uten bevis. Det er riktig, men på den tiden, da gikk man kanskje ikke så mye med mobiltelefonen i lomma, eller? Altså, det er lenge siden. Nei, det gjorde man nok ikke. Og jeg tenker jo at kanskje der ligger noe av den forklaringen. Ja, det som er sykt, han har hatt den i lomma, for i det tidsrommet de tror at drapet har blitt begått, så har det blitt sendt tekstmeldinger med telefonen hans på en annen basestasjon. Fra telefonen hans? Fra telefonen hans. Den er litt drøy. Den er litt verre. Og uansett, alle som hører på hater jo sikkert Viggo Kristiansen, for vi har jo lest alt dette her i media, og vi har blitt servert det ene og det andre, men... Hvis han er uskyldig, så er det ikke greit. Da er det ikke greit, og han har jo blitt dømt uten bevis, og da tenker jeg den... Altså, nå jobber han for å få saken sin gjenopptatt. Han må ringe oss. Ja, jeg tenker han burde kanskje ringe dere, eller i hvert fall gå... Altså, det må jo gås gjennom på nytt, for at han, det finnes hverken DNA-bevis eller mobilbevis på at han har vært på åstedet. Det eneste beviset er kompisen hans som er tilstande. Den har jo vært oppe i gjenopptakelseskommisjonen og blitt avslått. Avslått flere ganger. Mm. Så det, det skal jo legges frem nye graverende bevis. Det er jo det som er greia med gjenopptakelseskommisjonen. Ja. Så hvis du bare har et bevis som har vært opp igjennom både tingrett og lagmannsretten, så er løpet kjørt. Det er jo en veldig betent sak, men jeg tenker at på en annen side så måtte det jo vært en veldig, veldig interessant sak for dere som privatetterforskere å kunne få lov til å jobbe med. Absolutt. Og vi jobber, er veldig ivrig på den Therese-saken. Den husker vi ganske godt. Det her er så spennende. Dette her er akkurat den vendingen jeg håpet podcasten skulle ta. Ja, for det jeg har vært i kontakt med, altså jeg er ganske sikker på at, eller jeg tror det er sannsynlig at Therese ble tatt med til Pakistan. Jeg er 100% sikker der. Ja, så jeg tok kontakt med en del bedrifter i Drammen, fordi at jeg har nemlig kontakter i World Association of Detectives, som har sagt seg villige til å jobbe gratis, men vi må dekke reisekostnad. Og så hadde jeg et budsjett på 100 000, og vi ville spytte inn 50 000 for etterforske igjen. Men så ville jeg ha med et par bedrifter som spyttet inn 25 eller 20 hver, så vi kom til det budsjettet. Og da tok jeg kontakt med mange store bedrifter i Drammen og sa at de kan jo være anonyme, men vi trenger 10 000 kroner eller 20 000 kroner. Det var ingen som var interessert. Fy faen. Sjukt. Og det er den saken som jeg husker fra da jeg var ung. Jeg var litt nervøs for å gå ut etter det. Så det å få løst en sånn sak hadde vært veldig interessant. Nå vet jeg at det er en annen privatetterforsker som jobber med det. For det er noen som har hentet ut politimateriale. Så det er, jeg vet ikke hvem det er. Men antageligvis noen som tenker det samme som oss. Ja, tror du saken blir løst noen gang? Jeg tror at hvis Therese lever, så er det sannsynlig at man kan komme i kontakt med. Jeg hørte rykter, dette her er veldig dumt for meg å si. Rubicon lagde en podcast om Therese-saken, som går over flere episoder, hvor de har gått skikkelig dypt inn i alt materialet. Ja. Og da begynner, først så var det jo mange forskjellige forklaringer om Thomas Quick og alt mulig rart, som bare helt far out. Det har ingenting med virkeligheten å gjøre. Og så begynner det å vinkle inn på Pakistan, sånn som du sa, for det viser seg at kanskje faren til Therese kan ha vært fra Pakistan. Og han kan ha tatt hun med, rett og slett, i en rød Volvo, sånn som de sa, til Pakistan, liksom. Og på den tida så var det ikke mobiltelefoner, og det var ikke ditt og datt. Så hvis hun da var en 10-11 år eller noe sånt, når hun ble tatt, så er det stor sjanse for at i løpet av 2-3 år så er hun helt ugjenkjennelig for det vanlige øyet, da. Mm. Så jeg tror det er greia, og det var også en person som hadde ringt inn til ledelsen og dem som etterforsket for Rubicon, som hadde podcasten, og sa at hvis jeg får 20 000, så skal jeg avsløre hele greia.
men de opererer ikke på den måten. Så de, han kan ringe til oss, så skal vi fikse. Ja, dere hadde gjort det for 20 000. Jeg hadde glatt betalt. Ja, hørte dere det? Hvis noen hører på denne episoden her nå, og har lyst til å løse Therese-saken, hvis du som ringte inn og tilbyder 20 000, ring enten Thomas eller mannegruppa Ottar, så kjører vi en kronerulling vi, altså, for å få løst Thomas. Den Therese-saken. 21 60 81 78. En gang til. 21 60 81 78. Ja, det høres ut som en fet greie, og den, den er vi på mannegruppa med på, og lett og å finansiere det. Det er kronerull. Vi får lagt ut det telefonnummeret på siden etterpå. Det gjør vi, for at, og tenk deg hvis vi kunne løst. Det hadde vært gøy hvis mannegruppa Ottar og etterforskeren kunne løse den. Ja, det hadde vært heftig. Gøy. Herregud, nå skjønner jeg nå at vi har big fish to fry. Da. Yes, men hva er neste saken vi løser etter det? Mordet på JFK? Nei, jeg tenker Birgitte Tengs-saken. Ja, å Gud, ja, tenk deg det. Den, men den er, jeg tror jeg er for mye vanskelig etter det, men jeg tror den i Gardermo-saken, altså den i Danmark. Viborg-saken? Ja. Yes! Den tror jeg, der tror jeg man skal klare å... Det er skurre litt. Ja. Jeg er overbevist om at det er en av de store konspirasjonssakene i Norge. Jeg er helt sikker på at han ble tatt av dage av myndighetene eller veldig mektige personer i Norge. En eller annen. Ja, men noen vet. Ja, noen vet, og jeg er helt sikker på at dette går langt inn i statsapparatet vårt, og folk kan si at man kanskje tror at jeg er gæren siden jeg kom med sånne, men vet du hva, der er jeg helt sikker på at veldig mange av politikerne vet, og vi kommer aldri til å få det svar. Det er jo også en tv-serie nå om Viborg-saken, ja, som jeg husker ikke hvem kanal det var på, men dem går jo dypt inn i det, og der blir jo Viborg vinklet som en sånn suicidal type som var veldig deprimert og hele pakka. Jo, men han var veldig litt sånn høyre, altså litt sånn der, litt sånn halvriking som hadde veldig krevde mye respekt, ja. Og han ville aldri ramle naken ut midt i København, ja. Altså som broren han sier at det skulle han tatt livet av seg selv, så at han hadde gått ned med seil med flagg til topps. Ja, og ikke naken baklengs over en halvannen meter lang skrivepult og ut på vinduet i gatenivå. Vet du hva, altså, jeg er kampsportutøver på profesjonelt nivå til tider. Jeg hadde ikke klart å hoppe baklengs over en halvannen meter lang pult naken og lande ut på et fortau i Danmark. Og han på 65 år som var litt sliten i kroppen og sånn. Det er seriøst. Det blir for dumt. Men husk på også det at det første steget hvis du skal diskreditere noen, det er jo at mektige mennesker, altså som eller troverdige instanser, begynner også å sette ut rykter, eller kalle det fakta, om at den personen er for eksempel gal. Mm. Ja, forteller meg, jo nei, han er suicidal. Du bygger opp et bilde rundt den personen som at den personen er ustabil. Mm. Ja, og vi har jo hatt reelle, store, store konspirasjoner som har vist seg å være ekte rundt om i verden. Mm. Mm. Watergate-skandalen, kjempegodt eksempel. Mm. Det som jeg synes er skremmende, jeg var jo inne om Birgitte Tengs-saken, men hun ble jo finnet med nevehår i hånda. Ja. Har du hørt om en drapsak før som ikke har blitt løst? Jo, men det som er med DNA, det er at du må, det er, folk sier til meg, jeg sender deg litt hår av sånn og sånn. Ja. Men du må ha hårsekken. Det hjelper ikke bare av håret. Men når du har en hel nevehår i hånda, så er det en stor sjanse for at du har et par hårsekker. Men en annen ting spesielt med Birgitte Tengs-saken, fetteren ble jo frikjent i retten. Ja, og han skal men jo som et aspeløv. Hvis ikke jeg tar feil, så ble han også dømt i en sivil rettsak til å betale erstatning. Jeg forteller alle kundene mine som skal gå mot naboen sin eller en og andre, så sier jeg ikke kjør en straffesak, kjør en sivilsak. Fordi at i en sivilsak så er vitnesbyrden er mye lavere. Mye lavere. Så du er ikke uskyldig frem til motsatt er bevist i en sivilsak. Nei. Jævlig spennende. Skal du ta noen, så ta så saksøk de for en halv million, så holder de nok kjeft. Ja. Men finnes det andre saker i Norge som du vet om som kunne vært, hva med den, som kunne vært spennende? Vi er jo sandefjordinger, Thomas, og i Sandefjord så har vi jo en sak, drapet på jenta på Goksjø. Ja, det er mistet i sykkelen. Ja, det stemmer. Det er vel egentlig Larvik. Larvik, ja. Hva er det hun heter? Kristin? Kristin, ja. Stemmer. Den saken der er også veldig spennende, for da var det vel en litt eldre mann på moped som hadde blitt observert i området, og det var mye greier, og faren har jo gjort tusenvis av timer med egen etterforskning, og han mener jo han er 200% sikker på hvem dette her er. Men han ble vel dømt, ble han ikke? Han ble dømt til å betale erstatning, men han ble ikke finnet skyldig. Derfor jeg snakket med faren rett før det ble sluppet. Ja. For jeg tilbød han hjelp. Men da var han i mål.
Ja, for han sier han helt i mål, og jeg mener jeg var inne på Facebook-profilen til den personen og snoka litt på han som liksom har gjort det. Ganske spennende greie, men det er veldig spesielt at det, der også er det vel en sak hvor de ikke har nok bevis til å rett og slett få dømt vedkommende. Da. Ja. Men det er jo rart at du kan få, eller bli dømt til erstatning, men ikke blir skyldig i drapet. Fordi at det er for få bevis til å straffe dømmes, men det er nok bevis til å dømmes i en sivilsak. Ja, og det var det, skyt meg gjerne hvis det er feil, men jeg tror det var det som skjedde i Kristin-saken fra Sandefjord. Ja. Og så tror jeg også det skjedde med fetteren til Birgitte Tengs. Ja. Han satt jo først inne for at han hadde tilstått drapet, og så et år etterpå så bytta han forklaring, og da slapp han ut igjen. Men han var jo ung, og så ble han jo satt sammen med politi i mange, mange, mange timer, ja. Og det er klart hvis du og jeg gjør det samme og ikke får noe advokatbistand, så kan vi begynne å rote vi også. Hvis du har prøvd å døgne før, så skjønner jeg at dagen etter så begynner det å bli sånn rotete. Ja, for meg så er det rotete uten at jeg døgnet. Men det er vel en veldig vanlig brukt strategi under avhør, det er å gjøre mennesker trøtte, slitne, for å så klare å begynne å grave rundt i hodet ditt. Jeg tror det. Og så blir du blir veldig emosjonell hvis du er veldig trøtt. Og da, jeg har vært utsatt på et sånt avhør selv under på helvetesuka i Forsvaret for mange år siden. Og da er jo en tid hvor dagens lover og regler ikke eksisterte. Ja. Og etter, når jeg da, jeg tror etter en 17-18 timer, ble puttet inn på et rom, og jeg hadde vært slått, sparket helt vann på, og kommer inn i et varmt telt, blir tilbudt brus og sjokolade og sånt nå. Ja. Rødbrus. Jeg visste jo det var en øvelse, så jeg klarte å holde kjeft, men den følelsen av når du kommer inn der, noen prater plutselig vennlig til deg, etter at du har vært slått i magen med kjepp og alt mulig, bindt med pigter og sånt, og det og utfordringen vår, vi har ikke mulighet til å gjøre det der. Det er jo egentlig fint, men vi kan jo bare intervjue folk, så vi kan ringe på oss, bare kan vi stille noen spørsmål. Og det er litt kinket for oss. Vi kan ikke dra med oss noen inn på kontoret. Men dere har vel noen teknikker? Kan du dele noe av det med oss? Altså, hvis du er sånn tillits, jeg tror jeg er på mange måter en tillitsvekkende person, så at når jeg snakker med mennesker, så ønsker jeg å løse et problem. Jeg ønsker ikke at noen skal bli satt i fengsel nødvendigvis, hvis det er en sånn fillesak, men jeg ønsker at min klient skal bli fornøyd, og at den som jeg snakker med skal føle at det kom godt ut av det. Så vi er jo borte i saker hvor kanskje ting er litt sånn småkriminelle ting, men så ønsker vi primært å løse det, altså stjert en motorsykkel, ikke sant? Så er ikke politiet har sikkert ikke tid til å ta det uansett, men da ønsker vi bare å løse saken. Og da være litt sånn tillitsvekkende, forstå den personen du snakker med, og forstå motivasjonen, og kanskje motivere personen. Jeg tror det er kanskje sånn som i din jobb, at du motiverer personer til å gjøre det du ønsker. Ja. Og at folk kjenner seg litt igjen i det. Og jeg har jo hatt mine svin på skogen, jeg. Så at jeg skjønner jo at folk gjør ting som ikke er helt innenfor alltid. Så det der bad cop, good cop-greiene de gjør i avhør i USA, det er jo effektivt, da, for når etter at du har blitt brytet ned av den slemme kappen, og så kommer han snille og bare, faen, jeg gjorde det der når jeg var liten en gang, jeg også, da gjorde jeg mye av det samme som deg, og jeg forstår hvordan du har det, og hvis du bare sier at det er deg, så skal vi ta med litt rødbrus til deg, sånn som Kåre fikk. Ja, altså, du skjønner hva jeg mener, altså, så skal du få lov til å se mammaen din igjen, og så alle de tingene der, så er det sikkert fort å brekke under avhør da. Det er klart det. Og det, når det gjelder fetteren til Birgitte Tengs, så han brakk jo i begravelsen også, han skulle bære kista, da ristet han som et aspeløv. Det i seg selv synes jeg også er veldig mistenksomt, men igjen, hvis som sagt hun ble finnet med et nevehår i hånda, og det er fetteren, så burde jo det være en jævla enkel sak. Men det var vel ikke, det er ikke noe bevis imot den, det er ikke noe tekniske bevis imot den. VG hadde vel en podcast om begripningssangen. Ja, det er VG og Rubicon. Ja, den var veldig bra. Veldig bra. Det er dem som hadde Therese-saken også. Så jeg elsker sånne podcaster. Gleder meg til flere podcaster derfra. Ja, det har stoppet litt opp da. Jeg husker kanskje MGO burde
ta over stafettpinnen der. Hvis du har lyst til å hjelpe til med det, så for å rope ut, så problemet mitt er det at vi har en podcast hver eneste uke, og en sånn type sak tar jo fort et par måneder å sette seg med, så hvis vi hadde kuttet frekvensen og hatt hver andre måned, så skulle vi lage noen syke greier. Da skulle vi etterforske i mellomtida. Ja, med video. Var ikke god meg i bransjen? Hadde ikke god meg vi hadde tatt litt andre saker, tenker jeg. Ja, jeg vet. Men det er jo en annen sak jeg er nødt til å spørre deg om. Ja. Kan du tenke deg hvilken? Det er en veldig berømt sokk i den saken. Å, oh, ja. Vi får masse telefoner om det. Ja, du gjør det? Ja, ordresaken? Ja, og vi får mange tips. Og vi får mange tips i andre saker også. Mm. Folk ringer. Og noen ganger så ringer de om sånne helt spinnville ting. Så tenker du, ja, det var litt rart, men jeg sender videre politiet. Og så ringer politiet 2 måneder etterpå og sier, det der var interessant. Det er litt sånn der, da ble jeg litt satt ut. Men sokksaken, ja. Ja, altså, der er det igjen, så er det er mye røyk. Og når det er røyk, så er det noe ild. Hvem som har gjort hva her, det er vanskelig å si. Mm. Men, tror du alle involvert har tatt? Nei, jeg er ganske sikker på at alle involverte ikke er tatt. Hvor tror du det motivet som har kommet fram, er det egentlig motivet? De har jo to, altså, nei, jeg vet ikke, jeg kjenner ikke saken godt nok. For det er jo veldig spennende, det starter jo med det bombeattentatet som var aller først. Ja. Altså, men det har jo vel bevist at det er Kristin Kjilke som står bak, er det ikke? Så amatørmessig, den der de hadde lagt der lunte flere titals meter og sånne ting, og da er det en proff drapsmann, de gjør ikke det, altså. Det er ikke noe killer det der. Nei, jeg tror nok... Hun var fin en gang, i hvert fall. Ja, jeg synes Kristin Kirkemo er fjellig. Ja, herregud, det er ikke noe skam å si det, men hun er jo spikspennet gæren. Men hun er ikke single lenger, er det? Ja, det vet jeg ikke. Hun er vel blitt såpass gammel at... Men jeg hadde ikke tørt det. Jeg fikk sokker i julegjengen. Ja, Kristin, hvis du hører på podcasten, så hadde det vært jævla fett med en episode med deg, da. Og bare... Ta, altså, da kan du i hvert fall forklare hva din side av saken er. Utrolig spennende. Mm. Det hadde vært dritfett. Mm. Jeg har prøvd å få tak i Veronica. Ja, da. Hun har lest meldingene mine, men jeg er ikke sikker hun vil prate så mye mer med oss om det. Det kan være at de føler seg ferdige med saken også. Ja, og så er det ille nok å bli stemplet som drapsmann. I tillegg skal du samarbeide med mannegruppa Otta. Liksom. det er et verre stempel enn å være drapsmann, for å si det sånn. Men nei, det er mye som skurrer enn saken, men der også var det vel en dokumentar på TV som var veldig spennende. Jeg husker ikke hvem kanalen som dekket den ordresaken. NRK var det forresten. Veldig spennende, det må dere sjekke ut, gutta. NRK var det, jeg husker ikke når det var, et år siden, et halvt år siden. Det er tidspunktet husker jeg ikke, men jeg kan huske programmet. Ja, veldig, veldig spennende. Veldig spennende. Ja. Er det noen flere saker vi må igjennom, eller? Det er veldig spennende med sånne saker som... Er det noen amerikanske spennende saker? Ja, altså, 9-11, men det blir kanskje litt drøyt for oss. Nei. Vet du hva? Jeg kan tenke på Titanic. Vi har jo flere episoder om konspirasjonsteorier, så det er ingenting som er for drøyt for oss. Nei. Men hva er det du tror om 9-11 du har? Nei, altså, jeg var jo, jeg trodde det som alle andre før, og så har jeg en kompis, Stian. Hei, Stian. Og han, jeg ser på han som en skikkelig ordentlig kar, som ikke tror på så mye rart. Men han var helt overbevist om at 9-11 var konspirasjon. Ja. Og så har jeg begynt å se litt på det han sier, og det er klart at når bygg begynner å ramle rundt deg, den synes jeg er litt spesiell. Ja. Så jeg vil egentlig ikke liksom, ta noe stilling til det, men jeg synes det er rart at en nabobygg ramler. Du tenker på bygning 7? Ja. Veldig spesielt at bare bygning 7, bare, oi, det er datt bygning 7. Det er datt bygning 7, og rett etter at bygg 1 og 2, eller World Trade Center, detter ned i sitt eget fotspor. Mm. Sånn, bare sånn fra toppen og ned i sitt eget spor. De knekker ikke på bånden og lander over noen andre bygg. Det detter ned. Men det er så mange andre som kan det her bedre enn, i hvert fall meg da, jeg er med dere også. Så er liksom det, altså ta noe stilling til akkurat hva som skjedde, det er veldig vanskelig. Ja, hvis dere lurer, bare for å ta den, for det er mange som har gått glipp av mange episoder av vår podcast. Vi har en episode med Petter Amundsen, meg og en som heter Chris Bollum, som veldig er fra spennende. USA, hvor vi snakker om akkurat det temaet her. Og der holder vi på i 2 timer og bare prater om 9-11 med en litt sånn konspirasjonsteori om at det faktisk er Israel som står bak. Og det er jo ikke helt sunt å mene, men dere får høre podcasten, så kan dere skyte oss. Vi har flere sånne konspirasjonsteori podcastet med Petter Amundsen blant annet. Hei til deg, Petter.
Veldig, veldig spennende, de podcastene med Petter Amundsen. Ja, og Petter Amundsen er jo også mannen som har knekket Shakespeare-koden, blant annet. Han har gått gå gjennom bøker og finne koder, koordinater. Og nå har han jo fått History Channel til å begynne å leite på noe som heter Oak Island utenfor Canada etter en hellig gral. Så det er liksom ikke hvem som... Det er mer enn det vi gjør med. Ja, er, han er jo litt av en etterforsker da nå, men han går liksom gjennom bøker etter koder og koordinater. Og det er mye som er kodet inn i gamle dager i ting og tang. Men jeg tror det er mye sant i det også. Jeg håper jo det. Altså det. Det er mye mer spennende hvis det er noe sannhet i det. Ja, hvis det bare er oppspinn, så er det ikke noe. Men det er mye som tyder på at det faktisk er noe i, den, i det kjernet i Oak Island. Jeg tror ikke History Channel hadde brukt 6 eller 7 sesonger på å prøve å leite etter noe i den sjøen der. Men Thomas, hva er det mest spennende du har hatt av sak, hvis du skal liksom plukke ut en av? Det er, altså alle, eller veldig mange saker er veldig spennende. Så er det innenfor liksom hvilken sjanger. Hvis det er sånn retsel, ja, så tenker jeg saken hvor vi hadde en i Oslo som ble presset for penger. Han hadde kjørt firmabilen og han skulle kjøpe sex. Og så hadde ikke hudama stilt opp. Nei. Men de hadde tatt bilde av bilen, altså hudama var en mann. Og han hadde tatt bilde av bilen, og så begynte han å sende mail. Ja. Og pressen for penger. Og så fant han duden ut at jeg må ringe Thomas. Og vi, jeg fant ut hvem dette var før vi skulle liksom overlevere penger. Ja, ja. Jeg tenkte at vi skulle fortelle karen. Jeg måtte være helt sikker på at det var han da. At dette her går ikke. Ja. Så da stilte jeg i Oslo sentrum sammen med en kollega. Og denne kunden, vi pakket inn et brev hvor det sto navnet på utpresseren og sånne ting. Og ba han ligge langt unna. Hvis ikke så politiet anmeldte vi det. Og så teipet vi det skikkelig godt fast. Det var klin umulig å åpne her bare på gata. Og vi skulle, han skulle levere det rett i en kirke. Og jeg var i buskene, og kollegaen min gikk frem tilbake med pose. Og så hadde vi radiokontakt da. Vi hadde brukt walkie-talker. Ja. Og så ringte utpresseren og bytte av sted. Og det er litt til alle utpressere, vær så snill, ikke bytt sted. For det er det kinky for oss. Det gjør det jævlig vanskelig. Ja, det blir skikkelig kaos. Men han bytte av sted, liksom var litt 300 meter eller noe. Og så skulle han der, kunden vår, han skulle hive bare den der posen ut vinduet. Ja. Så det gikk fint, vi så hvem som plukket av posen. Ja. Og jeg følte etter, da er jeg skuddsikker og knivsikker vest på meg, så det er litt tungt, og jeg er ikke så sporty som dere. Nei. Så det er, går veldig langt, det er ikke noe greit. Så jeg fløy etter han, han gikk inn i bakgate, jeg trodde bare det var en gate, så jeg var på med kamera og knipsa, og så rett inn der, og det var liksom, gata var 6-7 meter lang, og han så jo meg, og jeg kom der med kamera, shit. Så han begynte å løpe og gå etter meg, jeg tror han gikk først og begynte å løpe, og midt i Oslo sentrum da, 16:00 på ettermiddagen, når folk tar trikken hjem og ser en dude som løper med kamera og det ene og andre. Det er jo ingen andre som vet hva jeg driver med, utenom kollegaen min og kunden. Men det, var, det er litt sånn scary, for jeg kan ikke løpe så sinnssykt langt med den vesten på. Så, så det er liksom mest spennende. Litt adrenalin i den. Ja, altså når jeg står på utsida et stuevindu om kvelden, og er det liksom folk som sitter 3-4 meter fra meg, som ikke ser meg, men jeg ser den. Det er også litt sånn adrenalinkick. Ja, ja. Men det er ikke på samme måte, for han som driver og kliner med dama der inne, han hopper ikke ut med kniv og løper med, liksom. Det han kan altså, bli litt sint. Det her har jo alt som du trenger for å lage en bra episode av en serie, altså. Ja, det som utfordrer er jo det at folk ringer og sier at det skjer i morgen. Så vi har jo hatt noen TV-kanaler noen ganger med oss og sånn. Hvor de bare har lyst til å bare se på hva, hva som skjer. Ja, hvordan dere jobber. Ja, og da er det klart at vi må stille veldig, veldig fort. Da sier jo kunden ja da, til at vi får lov å ha med TV. Og så blir det anonymisert, så det er ikke noe stress. Men vi må jo liksom reise i morgen. Vi kan ikke reise om 4 dager, fordi at reporteren har ikke tid for. Det er veldig spennende med det. Ja, herlighet. Har dere noen drapsaker, eller? Eller er det veldig, eller er det best etterforskning av Kripos og sånn, når det er sånne typer saker? Ah, jeg pleier å si at hvis det er motorsykling her og drap, blandet sammen, ja, da må du ringe en kollega med. Ja, ja, for det er litt for risky. Ja, altså, jeg er jo glad i livet mitt, og ungene mine og kona mi, så akkurat det gidder jeg ikke å blande med. Nei, det er jo klin gjerne. Det så vi jo i Drammen for en 20 år tilbake. Ja. Den bilbomba der og sånt, og da var det mye rart. Ja.
og de gutta som krabba ut av det bygget og bare kjørte av gårde uten å si noe til snuten. Og det vil du ikke blande opp i, ass. Nei. Mora mi er veldig nervøs at det skjer. Ja, det er vel, i Norge så er det vel kanskje det som er de siste menneskene du kødder med, føler jeg da. Ja. Det og litt sånn østeuropeiske gjenger. Ja, hvis du snakker litt sånn halvrussisk, da også, ja. Du skjønner da at du blir smoka på klosshold, liksom. Ja. Men du har med deg litt, litt stasj her i dag, Thomas. Det har jeg. Det har jeg vært spent på hele tiden. Ja, altså dette her er, han har en liten sånn der lager på siden her med ting og tang. Hva er det du har, du kan vise deg, der har du en lommelykt for dere som ikke ser på YouTube, dere som er på iTunes og Spotify nå. Så anbefaler jeg dere å gå på YouTube og gå inn på Mannegruppa Ottar. Vi er 1 time og 4 minutter ute i podcasten, og Thomas har en lommelykt i hånda. Ja. Hva gjør den her? Nå er jeg spent. Det er en GPS-tracker. Oh. Batteri på 70-80 dager. Du kan også ringe og, til telefonnummeret til lommelykta og høre hva som foregår rundt den. Yes. Så den har en eget SIM-kort i lommelykta? Ja. Men kan den også lyse? Det kan, men da må jeg lade den opp. For å bare vise den til kamera her. Her har lommelykta. Nå er den ikke ladet, da. Det ser det er en av- og på-knapp her, så dere hører det også. Men her ser jeg det er en USB-laderplugg på den også. Ja, det er jo litt sånn nymoderne lommelykt, for du kan lade med USB. Ja, altså, men den har et SIM-kort, så altså, hvordan er det den fungerer? At den tracker ting, og så ringer du inn til den, og så får du... Ja, på nettsida så gir vi beskjed om hvor ofte den skal tracke, og da kan du gå og se på kartet hvor den er den. Hvis du sier hvert minutt, så tracker den hvert minutt. Mm. Live tracking, så tracker den hele tiden, men da varer batteriet litt kortere. Mm. Så jeg pleier å si at det er hvert tiende minutt. Hvis gubben eller kona stopper og skal ha seg, så stopper hun bilen i hvert fall 10 minutter. Mm. Så da ser du at hvis den alltid er i jordveien 15 på tirsdag kveld, og hun sier hun har vært på jobben, og jobben ikke ligger i jordveien 15, så er det ganske sikkert. Da kan du ringe meg, og jeg skal sjekke folkeregister og sjekke hvem som er. Men den kunne også ha lyd på, sa du? Ja, så hvis kjerringen har seg i bilen, det er ikke så right, men jeg vet ikke hvordan jeg er på Tinder nå for det, men jeg har sjeldent det. Men uansett, du kan ringe den, og så kan du høre hva som foregår rundt den. Jævla smart, altså. Og da sender den deg lydopptak fra der og da. Mye som en telefon, bare at det er ikke noe høytalerbånd, det er bare mikrofon. Så den svarer automatisk på ditt oppkall, og så kan du høre, og så har du lydopptaket på telefonen din, altså en sånn app, så kan du ta av det alt som skjer. Så den egentlig bare glemmer du bilen til kona med andre år? Ja, altså, vi fraskriver oss jo alt ansvar når vi selger produkter til våre kunder. men det har jo vært en sak opp i Høyesterett, hvor det var en kar som hadde tracket på kona si. Ja. Og han ble frikjent, for det var ikke trakassering, for hun visste ikke om det. Ok, så det er, hadde hun visst om det, da hadde det vært trakassering. Ja, så med andre ord, hvis du skal glemme en, så må du... passe på at du ikke vet det. Tiden, eller hadde du brukt den som lommelykt. Altså. Så ikke, hvis jeg finner en sånn i bilen, så skjønner jeg at det er noe muffens. USB-inngang, det er det her nøkkelordet her. Men alle de nymoderne lommelyktene har faktisk USB-inngang til å lade dem nå. Så det er ikke uvanlig. Til og med lightere. Ja. Her har vi en annen ting. Det er en GPS-tracker. Den kan også ringe og høre hva som skjer. Den er veldig liten, er mindre enn en fyrstikkeske. Og batteritid på 6 dager. Den passer i en veske, den passer overalt. Du må selvfølgelig ikke gjøre noe ulovlig, men den kan du, jeg pleier å si at du legger den i ranseren til kidden din. Altså hvis du skal trekke noen, så, og den kan også trekke andre ting med. Så bitteliten, veldig kjekk. Kjekk bilen, ja, skulle bilen bli stjert, så har du i hvert fall Ja, da, vi har jo, altså vi har en annen som er samme som lommelykta nesten, bare at den er vanntett og mye mindre, som du kan klikke hvis du har glemt nøkkelen til bilen din og skal legge på bilen din, så kan du bare legge den i bilen til 10 sekunder å legge på. Jævla smart da. Ja. Du hadde en sånn klokke der også. Klokke. Den også er litt spennende. Her er klokka. Er det sånn James Bond-klokke med laser på og skyter ut piler med bedøvelsesmiddel og sånne ting? Det er en... Nei, det gjør den ikke. Den tar opp lyd, og den tar opp bildet, og den er sånn at når du har den på deg naturlig, så tar den opp film riktig vei. Og den ser også, så jeg mener at det er på 6-tallet, hvor den har kamera, og så har den infrarøl rundt, så at det til og med når det er veldig mørkt, og det har vi jo, vi leverte jo produkter til den grisesaken på NRK. Ja, stemmer det, sånn de svine. Ja, hun kjøpte jo produktene sine hos oss.
Så, og vi selger også til andre dokumentarfilmmakere, og selvfølgelig til herr Hansen og fru Hansen og alle andre. Men da er det jo veldig bra kvalitet på de opptakene, for jeg så den dokumentaren, og det var jo bra, og det var bra videomateriale. Ja, ja. Det er HD, men det er klart at de må jo, for at de skal klare å putte inn noe lite nå, så må det gå utover noe, så kvaliteten, den, altså den er god, det er HD, men det er klart når du beveger deg fort, så vil du kanskje få litt hakk innimellom. Mm. Ja, jeg skjønner, men den ser jo helt ut som en ordentlig, ganske feit klokke egentlig da. Ja, så i bilnøkkel, det er når vi enten, vi har lokkeduetjeneste også, det må dere se opp for gutter, vi har nemlig noen veldig søte jenter, og når de dukker opp i barn, så skal de sjekke om du ville vært med henne hjem. Jeg vet hvem som skal være med oss på julebordet til MGO, Kai. Hun får betalt for det. Hun blir, jeg sier at jeg betaler ikke for at du blir med hjem. Om du blir med hjem, så får det være opp til deg. Men da har hun ofte med seg en bilnøkkel, og den er et HD-kamera som hun filmer. Sykt kult. Så hvis noen sitter med en bilnøkkel oppi, oi da, der gikk den ned bakken. Ja, vi har mange av de. Faen, det der er jo dritsjukt, altså med andre ord, hvis det er en dame som sitter oppe i trynet på deg med bilnøkkel. Å se at dette ikke er en bilnøkkel. Se på den. Her ser dere den, gutta. Her hører dere, det hører dere som bilnøkkel-lyd. Det eneste jeg merker at den var litt lettere enn en vanlig bilnøkkel. Ja, men det er sjelden at andre sier du, få se på den. Ja, ikke sant? Ja, det er jo lås opp, lås igjen, og bagasjedør merker på den. Mm. Så noe strekkode bak. Jeg kan ikke se på noen måte at det ikke er en bilnøkkel. Nei, den er jo akkurat som det vi flyr rundt med hver dag. Ja, her ser dere den på YouTube, for dere som ser på YouTube. Jeg prøver å få alle iTunes-folk over på YouTube, men jeg driver og reklamerer. Men det er akkurat som en bilnøkkel. Det er ingenting forskjellig fra den, fra en vanlig bilnøkkel, altså. Vi har jo ofte at man ønsker å ta opp lyd, og her har du en liten lydopptaker, som, jeg skal bare ta den der, ja. Som bare tar opp lyd når det er lyd, og det er litt viktig. For det at hvis du skal legge den på kiddens rom, og høre bare når kidden er det, du gidder ikke å sitte i mange, mange timer og høre på stillhet. Nei. Da legger du den på kiddens rom, så får du bare opptak av det kidden, når kidden er der. Det, og en annen ting er at vi bruker den i skjortelomma. Jeg bruker den ofte i skjortelomma når jeg er på oppdrag for å ta opp lyd av hva som blir sagt, særlig i møter. Jævla smart da. Men smart. Jeg tenker på sånn som den der, lager nye filer for hver gang det kommer en lyd, eller hvordan er det den fungerer? Den gjør ikke det. Den mer avanserte broren, som er en lommelykt, igjen så har jeg ikke... Jeg vet ikke hva faen etterpå. Der. Her ser dere den lille versjonen. Ja. Og da kan du kan få holde den store versjonen ved siden. Ja, og så her ser dere også den store versjonen. Og det er lommelykt. Ja, det er en lommelykt, ja. Og ja. Der er det CE-merka og hele pakka. Ja. Den lommelykta, den føles jæskla robust. Det må jeg si, den er jo skikkelig... Den kan du miste i bakken uten at det skjer. Og den er med magnet, så hvis du setter den på panelovnen eller bak panelovnen, ja. Så sitter den som banken. Men er det bare en opptaker av lyd, eller? Ja, og den lagrer per gang den tar opp lyd, så er det datomerka og tidsmerka. Den store varer batteritida i 75 døgn, den andre 3 døgn. Den lille, det er datomerkeren ikke. Han bare datomerker når han starter. Ja. Ja. Så det er litt sånn, ja. Ganske smarte greier da. Mm. Men dere selger alle disse tingene her, eller? Ja. Ja. Er det etterforsker1.no som er adressen på siden deres? Ja, da ringer folk oss, og så sier at vi trenger noe. Dette er utfordringen min. Hva skal jeg bruke? Ja. Så det er helt åpent for folk å ringe. Hva er telefonnummer inntil dere var igjen? Du sa det i sted på Therese-saken. 21-60-81-78. 21-60-81-78. Ja, det blir spennende å se om dere får 21-60-81-78. Her blir moro. 21-60-81-78. Skal få litt tilbud hvis man er fra MGO. Ja, det er nydelig da. Det er bra. Hører dere det, gutta? Da, bare nevne det. Si dere er fra manngruppa 8 når dere ringer inn, og hvis dere da er litt usikre på om kona er utro, eller om sønnen din driver med narkotika, eller et eller annet, si også at du er fra manngruppa 8. Ja. Får du litt sånn rabatt. Mm. Så har vi et kamera til. Det begynner å bli så lite at du ikke ser det så godt, men her oppe sitter kamera. Dette her er basen under her, så det trenger du ikke å bry deg om. Denne her kan du gjemme hvor som helst, ikke sant? Det er nesten så liten at det er for liten på kamera. Men la oss si at du lager et lite hull i en bok. Ja. Så kunne du lagt den her inn i en bok. Fy faen, helt sykt. Det er så kult, ass. Og det er med infrarød også, så den ser inn om natta. Jævla fedt. Og så kan vi putte på en powerbank bak, så at batteritiden holder skikkelig lenge. Og den der er jo på trådløs, så du kan sitte hvor som helst og se.
Den der pinnen, den der nåla som er her, hva er det? Wifi-antenne. Det er en wifi-antenne, ja. Så den kobler seg opp på det trådløse nettet som er der hvor du holder til, holdt jeg på å si, eller der. Men hva er det man bruker da for å programmere den her? Du har en app på telefonen din. Så den snakker med den appen på wifi, altså? Ja. Faen, det er rart at en så liten dings. Dere ser på YouTube nå, så ser dere på Mannegruppe Ottar-kanalen. Vi er en time og 14 minutter ut i klippet, og her ser dere en liten dings. Den er bitteliten, ass. Jeg er sikker på at ingen i verden hadde sett om jeg hadde dyttet den her under t-skjorta. Så det er... Men det blir jo nesten litt sånn paranoid når du viser dem alt det der. Altså, jeg skal rett hjem, og så skal jeg gå gjennom hele huset. Altså. Ja, men jeg tror det er mer en manneting enn en dameting. Jeg tror ikke du skal være så redd for at dama di... Dette er gadgets, som er kule gadgets. Ja, ja. Den har jeg sett før hos en kunde når jeg la opp internett en gang. Hvis du ser den her på kontoret, da vet du at det er avlyttet. For inni her sitter et simkort. Så enten så kan du få det simkortet og ringe, altså den enheten her, til å ringe til deg når det er lyd, når det er lydaktivert, eller så kan du bare ringe den opp når du vil og høre. Ja, for dere som ikke ser videoen nå, så er dette her en sånn, et støpsel, eller sånn multistøpsel, som du kobler den inn i veggen, og så tar du 5 strøm ut, eller noe sånt nå. Det er så kult, men det jeg har lyst til å vite nå da, det er, den skal jo inn i det rommet du skal avlytte. Ja. Og da kan det være litt sånn småspennende adrenalinhistorier. Når du må snike dere inn i rommet og sette opp dette utstyret. Altså, igjen, lover og regler. Vi har ikke lov til å sette opp det der i et rom hvor, altså hvis sjefen sier at jeg vil ha det her, og jeg skal ordne juridiske rundt at vi kan ha det, så gjør vi det. Men da har jeg sjefens velsignelse. Ja. Da kan jeg gå inn der og si at ok, jeg kommer fra en eller annen rar bedrift. Jeg kommer jo aldri fra etterforsker igjen i sånne saker. Så vi har gått gjennom tannleggekontor og alt mulig. Vi undersøker også kontorer for avlytting og overvåking. Så at vi har jo noen apparater som kan fortelle oss om det er noen sender og sånn. Ja. Sist hadde jeg med en ting til. Ja. Jeg har med Checkmate. Checkmate. Så hvis du tror at kona har ligget med noen, og han elskeren har sperma litt rundt på underbuksa hennes, så kan du bruke den her for å se om det er sperma på den trusa. Men den kan smøres på alt, eller? Det kan smøres på alt. Det er ikke tenkt på truset. Smør i en kaj. Jeg ville ikke tatt den på meg selv, kanskje. Men... Nei, det har vært kjipt å bare sett at man var full av sperm. Men den her er jo helt syk. Men hvordan er det? Funker du smør? Det er noe du smører på? Ja, du blander litt vann og noe pulver, og så smører over, og så, så blir det purple, altså lilla. Og hvor lenge etter kan du bruke den på noe som har vært... Og det kan du bruke flere år. Det forsvinner jo ikke. Ja. Så det, om vi har liksom ikke testet på flere hundre år, men 3-4 år går fint. Herregud, så sykt. Ja. Men, altså, men det går det mest... selv om man har vasket undertøy? Nei. Nei, ikke sant? Det må være rein. Det må være skittent. Men det er jo egentlig bare bra, for hvis du bare vasker over ting som du vet dama skal ha med seg ut på ferie, så bare smører på etterpå. Men angående spennende dager på jobben, så er det sånn at når vi får inn et nytt produkt, så må jeg teste det. Så du har prøvd det der, man går? Når vi fikk inn det i begynnelsen, så var det første gang jeg har gjort det på jobbsammenheng, for å si sånn. Ja, så du har fått betalt for å sprute med andre år? Det, rett og slett. Da var det ikke så lett når du gjør det for jobben. Nei, det var ikke sånn at det var... Du skriva det på skattsedderen, da. Altså, utgiftsføre det som arbeidskostnad. Ja, men det gjør vi jo. Jeg vet ikke om jeg hadde skrivet så mye detaljer, da. Men det er en jævla fet greie, da. Det der må jo være den ultimate greia for å finne ut av... Altså, alt du har vist her nå, du kan jo bli din egen lille etterforsker, egentlig. Absolutt. Ja. Og det er mange av kundene våre som gjør det. Jeg er klar til at noen kunder, de bruker også GPS-klokker for barn. Oh, ja. Som de ringer og sier til oss at ja, jeg la inn en GPS-klokke for barn i bilen. Og så sa jeg hvor bilen var den, ja. Men akkurat det der du nevner om GPS-klokke for barn, det var det jo oppe i media for en stund siden. Ja. Hvor datatilsynet kommer inn, og så torpederer de dette her sånn. Og så tenker jeg det at her prater vi om sikkerheten til små barn. Mm. Jeg klarer ikke helt å si at det er en inngripende liv, for man gjør det jo ikke for oss. Jeg vet ikke om du vet det, men jeg driver gpsforbarn.no og gpsfordemente.no. Mm. Det er et annet firma jeg driver. Mm. Jeg var en kollega som... gjør det meste. Men jeg var jo den de tok
på det greiene der. Jeg satt jo midt, jeg viser trynet mitt over alt for alt jeg driver med. Og da klikket jeg litt. Fordi at vi fikk beskjed om at det var 3 sikkerhetsproblemer med klokkene våre. Vi løste 2 av de innen 2 dager, og det 3 løste vi i løpet av 2 uker, tror jeg. Ja. Og det var før Forbrukerrådet lanserte sin rapport. Stemmer det, det så og, jeg. Og hvis Microsoft har et sikkerhetsproblem, og får rapport om det, så får de 90 dager på seg til å løse problemet. Og da blir jeg så forbannet når jeg skal sitte og ha fiksa det. Og det verste var jo det at når de lanserte rapporten, så ringte jo Reuters. Vi produserer i Kina. De ringte fra en eller annen kinesisk avis. Og da, når jeg sitter i lille Sandefjord og bare, it's actually not that bad. Det sier seg selv. Det er surrealistisk. Ja, men det er jo PR. Ja, den PR'en der var, jeg kunne vært den foruten. Ja, for det husker jeg ble en skikkelig greie da, i media akkurat det der. Du har jo vært litt i media, du egentlig. Ja, altså jeg hadde jo en drøm om å bli skuespiller, så det er jo nesten klart det. Ja, samme. Men uansett, altså. Men når jeg fikk høre av Kaja at vi skulle ha en privat etterforsker, så begynte jo også tankene mine veldig fort å gå tilbake igjen til Magnum PI med Tom Selleck. Altså, du vet, Hawaii-skjorte, Bart, ikke sant? Ja. Litt den på innsida, kjører rundt i fete biler langs stranda. Er det så glamorøst? Er du MacGyver som dirker deg inn i dører, lager bomber av kjemikalier, og så hopper ut i vannet i underbuksa? Skulle så gjerne sagt at det var det. Det er den beste episoden med MacGyver. Han stuper ut i vannet, har på seg boksershorts, kommer opp med Swiss Army Knife. Hvor var den kniven? Innimellom så må du tenke litt MacGyver. For du må gjøre ting som er litt sånn, faen, hvordan skal jeg gjøre det her? Mm. Men generelt sett så er det ikke sånn. Igjen i World Association Detectives, så er det høy sigarføring. Privatetterforskere i Panama, de kjører mye av det du tenker her, av fine biler og sånne ting. I Norge, i Sandefjord og Oslo og Bergen og Trondheim, hvor vi er, og Tromsø, så er det ikke, nei, vi der kjører Volvo, og vi har ikke gønn her. Statoil kopp og 3 boller for 29 kroner. Det er pisseflask i bilen. Ja. Men har du noen gang dirket opp en dør? Ja. Men vi har vært inne i hus. Vi har vært inne i hus som vi juridisk trenger vi ikke å diskutere, men vi har vært inne i hus vi ikke har vært nøkkeren til. Det er lov å si. Og da, altså, å komme inn i hus er kanskje ikke vanskelig, men det er liksom jævla spennende at du får adrenalin kick deluxe, for du kan jo finne noe der inne, ikke sant? Før kommer folk og det ene og andre. Men du også har vel vært inne i hus, Kai? Ja, jeg har en jævla fet historie. For jeg har vært inne i noen hus. Jeg var ganske gæren som kid, for å være helt ærlig. Den saken her er foreldre, så der kan jeg ta den. Jeg hadde en god kompis av meg, som var på ferie, som heter Sveinung. Hallo, Sveinung. Han vet om dette her, da. Men han var på ferie til Lillesand eller sånt nå, og så hadde han verdens feteste hus. De hadde masse mat, han hadde en dritfet PC med bra lydanlegg, og vi var en 3-4 karer som gjerne ville inn til han. Han var jo selvfølgelig ikke hjemme. Og da tok jeg hagespaden og dyttet under vinduet, og så lirka jeg opp og ned mange ganger. Og for hver gang jeg lirka, så gikk vinduet litt mer opp, den der spaken du drar opp da. Og til slutt så gikk den såpass mye opp at jeg klarte å få opp vinduet, krabbe inn, og så låse opp utgangsdøra så kompisene mine kunne komme inn. Og da husker jeg at jeg gikk løs på PC-en hans, for jeg skulle vise dem noen sånne demoer og noen ting og tang som var litt kult på slutten av 90-tallet. Var det Dream Team eller Dream, de fra Finland? Future Crew? Future Crew, har du vært der du? Og jeg skulle vise dem alle de tingene der, Treaten, Future Crew og masse sånne demoer som Hans Veinung hadde. Han hadde dødsbra lydanlegg, han hadde noe som heter Gravis Ultrasound. Det feteste lydkortet. Soundblaster var ikke så bra, men Gravis. Det var det shit, og Hans Veinung hadde det. Jeg hadde jo ikke noen ting. Jeg var jo bare tagger liksom, og litt innbrudstiv. Som noen...
Ja. Så jeg klarte å gjette meg til passordet hans, og da satt vi og så på masse demoer med full lyd. Det er rart at vi tørte, for naboene visste jo at dem var borte. Full lyd inn på rommet til hans Sveinung, og så husker jeg at jeg gikk og dreit mens jeg var der. DNA-bevis. Ja, ja, og så lagde jeg bacon og middag til kompisene mine i kåken til Sveinung, og vi vaska opp, og jeg la alt tilbake og tørka alt mulig. Lokka vinduet. Jeg fikk jo ikke lokka den spaken etter meg, men alt annet var som det skulle. Da. Lukta sikkert bra med bacon inn der når den kom hjem. Det var en av mange små historier. Det er vel det eneste huset jeg har vært inne i. Jeg har vært litt inne i sånn lager for å stjele spraybokser og sånn, når jeg har vært tagger. Men, nei, det er bare småtteri. Ja, det er bare småtteri, men det var en litt sånn morsom historie, å gjøre innbrudd for å drite og spise bacon. Liksom. Ja, det sier jo veldig mye om deg, Kai. Jo, altså en annen historie som er ganske funny. Jeg gjorde et innbrudd en gang da jeg var 13 år inne i boklager. Og mens jeg var der, så måtte jeg akutt drite. Så jævlig, sånn ordentlig, sånn at du ikke kan gå 3 meter uten å drite på deg, liksom. Da dreit jeg opp i en bøtte, husker jeg, inne på det boklagret mens jeg gjorde knekk. Og så hadde jeg ingenting å tørke meg ræva med, så jeg så rundt meg, det var bare bøker, og da endte jeg med å tørke meg ræva med Sofies verden. Men det er sånn typisk, du leser at det var skitteinnbrudd, og så er det grisa med bæsj og sånn overalt. Ja, jeg var en av de. Det kan det hende at når du bryter deg inn, at det rett og slett maven... Ja, for meg så tror jeg bare det, jeg var nervøs som faen på den tida. Det er forståelig at folk driter når de bryter deg inn. Ja, jeg bare, det var akutt liksom, jeg kunne ikke gått utenfor å drite, da hadde jeg dritet på meg, så det blei inne på den bøtta, og så tørket meg ræva med Sofies verden liksom. Og det var jo en ganske ræva bok, så det var jo greit. Ja, den er litt tunglest faktisk, jeg har lest den. Er det noen av dere som har vært innom noen sånne steder i barndommen da? Du vet ikke hva jeg er. Jeg er jo skikkelig ordentlig. Ja, for du jobber i fengsel, så det er vel passivt på at andre ikke bryter seg ut. Ja, og det kan jo kanskje være greit for meg å ikke dra de aller verste historiene av det jeg har vært med på, kanskje. Det er vel mye sånn der sado-historie på det. Det har vært noen av dem også. Ja, ikke sant? Det er vel litt kriminalitet der også. Ja. Du har vel sikkert gjort mye sex som er ulovlig. Vi har alle en fortid, Kai, har vi ikke det? Ja, jo da, vi skal ikke gå så mye dypere inn i det. Nei. Men jeg må bare spørre om et par sånne småting til som jeg har lurt på. Sånn som du nevnte noe om databakgrunnen din. Du kan se på filmer og sånne ting om at det sitter en hacker og kanskje bryter seg inn, og så sitter en annen sted og så sier han, jeg følger med og vet hvor han går og sånn. Er det virkeligheten? Nei. Det er veldig, altså, selvfølgelig en hacker som får tilgang til en datamaskin eller et datasystem, og særlig en skjerm da, hvis det er skjermdumper og sånn, vil jo kunne se hva som skjer på den datamaskinen. Men det skjer jo ikke sånn live. Det er ofte at jeg ser på, hvis jeg ser på Tore på spor og sånn, altså, jeg drar den litt bort fra IT-en, men det er veldig sjeldent at det ting du ser på film er sånn det egentlig er. Så nei, mange ting kan gjøres, men du får ikke visualisert det. Vi kjører løgndetektor, så spør TV-kanalene, oi, vi vil ha et program hvor vi kjører løgndetektor på folk. Jeg sier at den løgndetektoren som er best, den tar bildet av øynene dine. Den er ikke spennende i det hele tatt. Du ser ikke at grafen går opp og ned. Men når det gjelder TV, så må de ha noe som visuelt, det er det samme som her, ikke sant? Altså, vi må jo sitte og være hyggelige, søte folk, for at det er folk som sitter og gidder å se på. Selvsagt. Ellers må vi snakke mye dritt. Ja. det er vi gode på. Men du har ikke noen løgndetektor med deg her i dag, eller? Jeg har det. Vi må sette den opp. Og det, ja, altså, er ikke gjort. Altså, jeg må ha sex. Jeg har noen spørsmål til deg, Kai. Ja, nei, men det er... Jeg tror hvis det vi kan gjøre, vi kan lage en videoepisode om det senere. Ja. Så det vi gjør da, til alle lytterne som selvfølgelig ønsker å høre om dette her, så venter vi til Aron er tilbake også. Ja. Og så kjører vi en kameraepisode som ikke er podcast, hvor vi bare kjører løgndetektor. Og så spør vi hverandre om de pinligste spørsmålene. Nei, det kan du ikke. Du skjønner at dette med teknologien for løgndetektor-greier, det har med at du skal ha 1 eller 2 temaer, og skal den kjøre spørsmål om og om og om igjen på deg, bare vri på spørsmålet. Okay. Du kan ikke sitte og... De gode gamle er så dårlige at du ikke kan bruke det omtrent, fordi at det gir en indikasjon på at du er stresset. Ja, du kan bli stresset av spørsmål, men det å finne ut om du lyver om et tema, da må du kjøre mange spørsmål om samme tema, og så må du se hvordan ansiktet ditt beveger seg, og øynene dine særlig,
når du blir spurt om det tema. Okay. Så du kan, dere kan ikke fylle det med spørsmål, men dere skal få en morsom test, ja. Hvor vi skal se hvor flinke dere er til å lyve, og den som er best får 500 spenn i handa. Ja, helt konget. Ja, det der må vi fikse. Det må vi fikse. Kan du bli med deg på en liten spaning samtidig? Det kan dere gjerne også gjøre. Ta på oss noen solbriller og dress. Ja, men vi vil ikke ha mørke som mørke solbriller. Jeg har frakk. Ja, det går bra. Ja. Det er bra. Men, opp med kraven. Ja, ja. Hvordan outfit er det du bruker når du er ute og spaner? Det er ikke dress, sånn, det er ikke trenchcoat og solbriller og hatt og sånn. Nei, jeg går som meg selv. Det viktigste er å bare gli inn i miljøet du er. Så jeg ser jo, jeg ser ikke så fin som jeg kanskje gjorde da jeg var 18. Nei, nei. Så jeg glir liksom mer inn bare som en grå mus i miljøet. Den vanlige mannen i gata også. Vanlige mannen i gata. Bruker du den der velkjente opp med avisa og tittehøl? Nei. Men er det sånn at, la oss si at du skal ta og spane på noen som er en raver på Hyperstate, da er det frem med lightsticks og prøve å leve rollen helt ut? Det, da gjør ikke jeg det. Jeg har jo 45 som jobber med, og vi hadde jo en sak hvor det var et indisk bryllup, tror jeg. Og spanneren vår var jo hvit som var det. Hvor vi da måtte ha en, to av Pakistans bakgrunn som gjør for oss, ja. Og det funket greit, ja. Men det er, vi må gli inn i miljøet, ja. Så det er, og det, jeg har et par jenter som jobber for meg som er sånn type 40, men som glatt kan gå som 28-åring, ikke glatt, men kan gå som 45-åring. Så de bruker jeg ofte hvis det er litt sånne rare ting. Ja, jævla spennende da, herregud. Mm. Men vi hadde spaning på gammeldans. Det var sånn for liksom 70 pluss. Den var utfordrende. For så gamle folk. Hvordan ordnet du det? Jeg tror vi fant en som var 80, og som liksom kunne ta jobben. Ja. For han jobba, han var egentlig pensjonert, men han jobba litt som privatetforsker ennå. Og da måtte jeg rett og slett bare hyre han. Men dere snakker om at det er 45 stykker. Er det sånn at dere freelancer og fakturerer hverandre, eller hvordan er det dere gjør det sånn? Nei, vi har en paraply etterforsker igjen, gruppen AS. Vi er, jeg vet ikke om jeg er 45 da, eller 47, men jeg opererer med 45. Jeg har tilegnet meg disse menneskene gjennom bekjente, gjennom bransjen, gjennom forskjellige ting. Og dette er mennesker som da enten, de fleste, jeg tror ikke de får lønn, de fakturerer meg, etterforskeren, så at vi står for resultatet overfor kunden, ja. Men jeg må kjøpe inn dette fra de folka, men det er gode folk som, ja, alle, de fleste er autoriserte, ja. Gjennom oss, for det at du må ha litt kvalitet på folk, så jeg har folk fra forsvaret, folk fra politiet, folk fra barnevernet, og så har jeg noen skuespillere, og så har jeg en som jobber med noe helt annet, men hun er bare helt fantastisk, ja. Til den jobben hun gjør. Hun, ja, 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 jeg skjønner. Hun gjør det hva som helst. Ja. Okay, hun er fin, sikkert. Hun er fin, men hun er utrolig smart. Ja, så hun vet. Og det er, altså, du trenger utrolig smart og fin. Ja, så hun er en av de som prøver seg på deg og ser om du er utro. Der har vi også et par andre som er råflotte, og som, ja, både du og jeg tror hadde nok å linne for, så hadde vi i hvert fall pratet med. Den velkjente honey-trappen, altså. Ja. Ja. Det er jævla kjedelig hvis man absolutt aldri hadde vært utro, men hvis en dame er så fin, så kanskje det ikke. Også, og det er det jeg sier til kundene, det er ikke nødvendig. Altså, jeg synes det er mer fair å følge med på folk litt på avstand, og se hva de egentlig gjør. Ja. Det med sånn honey-trap, det er... jeg vet ikke, jeg synes det etiske rundt det, det er klart at det er veldig vanlig å gjøre for private forskere rundt om i verden, så vi kan ikke gjøre det, men jeg synes at det er et etisk dilemma der. Ja, jeg er litt enig der. Altså, eneste jeg tenker på nå er at hvis det kommer en dritfin dame, sjekker meg opp, ikke sant? Altså, dette er jo himmelen for oss gutta. Også, du kan betale meg, så kan jeg få det til å skje. Så jeg kan leie deg i en sånn formål til å sjekke opp meg. Mange syke som leier oss, altså, eller ikke mange syke da, men mange syke greier. For eksempel var noen skulle gifte seg. Jeg kan ikke dra denne historien, men det er mange, mange syke historier. Ja. Ja, vi må ha en sånn historiefortelling på Kammersø. Jeg tror det. Ja, vi fikk jo noen her i stad før vi startet podcasten. Hvis dere hadde sånn gathering med MGO, da kunne jeg tatt det på scenen, for det hadde ikke vært publisert på nett. Å, seriøst? Ja. Det er jo ikke så lenge siden. Det er ikke noe julebord eller noen sånne ting. Vi hadde jo en sånn båttur hvor vi hadde podcast live for en mannegruppe av Ottar-gutta. Ja. Det kanskje du blir invitert på neste gang. Ja.
Jævla spennende. Men et spørsmål til bare. Mm. Så når det gjelder telefon, sporing av telefon, og det er sånn, på TV så må du ha det visuelt bra. Men ettersom jeg har forstått, altså det er bare tull og tøys, de sier, å, jeg har 40 sekunder å prate på. Telefon, det finner du. Sånn gjør du ikke det? Nei, ikke Norge. Fordi at GSM-systemet i Norge, det er sperret for å få posisjon på base. Ja. Og hvis du da ikke har Gmail-login og sånne ting for å se på, til personen, så må du installere overvåking på telefonen. Og det, da krever det ofte, ikke alltid, men ofte fysisk tilgang til telefonen. Men dette vi antar har noe med lovverket vi har i Norge å gjøre? Ja, og vi, men nå prater jeg både praktisk og eller teoretisk og lov. Altså, hadde det vært ulovlig, men teoretisk mulig, så hadde jeg fortalt det. Men det, er, altså det jeg sier er at du trenger ikke alltid å ha fysisk tilgang, men ofte. Mm. Det vil si at vi har ikke lov til å installere uten godkjenning av personen. Mm. Men teoretisk så kan det la seg gjøre, men det er veldig, veldig vanskelig, og det koster mye penger. Mm. Så tilgang til telefonen er veldig viktig. Men i dag, i dagens samfunn, så må det være sikkert en shitload med apps som folk kan legge inn på for eksempel min telefon hvis noen vil overvåke meg, eller partneren sin telefon. Ja. Er det sånn? Vi selger jo sånne systemer, men vi selger jo primært til de som skal installere på barnas telefon. Ja, ikke sant. Og jeg, som jeg sier til folk at du må, hvis du ringer og sier deg kona di sin telefon, så kan ikke jeg selge deg det, for det er ikke lov. Nei, så det, ja, ikke sant, for der må man begynne å følge nøye med på hva du gjør. Men hvis folk ringer og sier, ja, det er datteren min sin telefon, jeg vil gjerne kjøpe den programpakka deg, så kan vi selge det. Jeg kan ikke drive og undersøke hvor han skal installere den. Mm. Men, og da får du full tilgang, da får du snapper, da får du alt mulig rart. Men jeg tenker på da, for de som mistenker at de kanskje er overvåket av noen, hvordan er det man går frem for å vite om telefonen sin er safe? Man sender den til oss, for det gjør vi også. Vi gjør jo mye kontraspaning, vi følger med på om folk blir spanet på. Vi undersøker om folk blir avlyttet og overvåket hjemme, og vi undersøker telefoner og PC-er og Mac-er. Okay. For det vi gjør er at vi isolerer telefonen i vårt nettverk, og så ser vi hva er det telefonen gjør, hva er det telefonen gjør kall til, og basert på det så kan vi begynne å se på, oi, dette her gjenkjenner vi som den og den overvåkningssystemet. Og så disse overvåkningssystemene, de selges jo fra land som er i sånn uga-buga-land. Så det å få tilgang til kunden som har kjøpt det programmet er ikke umulig. Hvis du da har et par tusen euro, så går det an til å kjøpe sånn informasjon fra disse firmaene. Og når folk kommer til dere med sånne oppdrag, er det ofte at det stemmer? Blir de overvåket, eller er vi litt for paranoide? Det er litt 50-50. Det er såpass? Ja. Shit. Det er jeg sikkert. Men det går det her veldig mye på bedriftsspionasje og sånne ting, da? Ja, det, altså, vi gjør ikke så mye for bedrifter innenfor den sjangeren her. Da vi gjør vi mer overvåking på kontoret, om det er en eller annen som overvåker der. Jeg vet ikke om det er bedriftstelefonen din. Det er veldig få som sender den. De sender privattelefonen sin. Mm. Ja. Men jeg tenker på en skikkelig fabrikkreset på telefonen, hvor han flasher softwaren og alt mulig. Ja, da forsvinner det. Da er du safe, er du ikke det? Da er du safe inntil. Altså, hvis den andre personen har iCloud, bruker den passordet ditt, så er du ikke safe. Nei, for da med en gang du reetablerer telefonen, så får du det på nytt. Ja, og så driver folk og går til Telenor-butikken, og så gjør en factory reset, og så sier han på Telenor-butikken, vil du ha igjen den dataen du hadde på telefonen? Og så sier folk, det er lurt, for da får jeg en bilden min og sånn. Ja. Ja, men da får du overvåking også. Ja, ikke sant? Så det lønner seg egentlig å backe opp bildene, og så kjøre en full fabrikkreset, kanskje lage en ny Apple-konto, kanskje lage en ny Samsung-konto. Bruk i hvert fall tofaktor-autentisering, for det er jo kjempeviktig. Er det sånn at du har en tekstmelding? Eller Google-appen, eller noen sånne ting. Ja. Men at det er to faktorer, ikke bare passordet ditt. Det er så slitsomt. Ja, men men det er folk som, nå er jo du på Tinder, så er det ikke så farlig, men de som er gift, og mannen driver og setter opp telefonen til kona, eller det er ikke så ofte vice versa, men da er klart at han har full tilgang på hennes konter. Og hvis hun ikke har tofaktor, og de skal skille seg, så har han fremdeles tilgang på hennes konter. Men vi legger også ut sånne små parrots. Altså når i gruvene, så hadde de en fugl. Når den fuglen døde, da var det om å komme seg ut. Så det vi gjør er at vi legger igjen sånne, både i mailen din, vi legger igjen på PC-en din og Mac-en din og sånne ting,
sånn at det, de kundene vi har fiksa det for, da får vi også en alarm i det den fuglen dør. Og den fuglen sier ifra når det er noen som har vært inne på telefonen din. Jeg er så glad ikke jeg har noe å skjule. Du har vel alt å skjule, er det ikke det? For å si det sånn, du kjører en bakgrunnssjekk på deg. Du hadde ikke hatt jobb i morgen hvis vi hadde pratet på podcasten sånn som vi prater ellers. Det hadde jeg ikke. Jeg tror kanskje jeg hadde vært jakta. Du hadde sittet inne der du er vakt. Ja, lenge. Ja, det er jo gæren. Du hadde sikkert aldri kommet ut igjen. Eller. Du hadde blitt tvangskastrert med en rake. Hørte ikke det heller. Neida. Ah, den hjernen din, altså, den er altså så syk her. Jeg vet, takk. Neida. Jeg elsker det. Ja. Nei, men da har vi holdt på i godt over halvannen time, altså. Ja. Vi har fått dekka veldig mye. Vi har, en eller annen gang så tenker jeg vi blir med deg på jobb, rett og slett. Det må du gjøre. Og så tar vi og kjører en YouTube-episode med hvor vi er med deg. Og løgndetektoren og hele pakka. Da har vi noe til YouTube-folka som ikke podcast-folka får. Det er veldig kult da. Skal jeg øve på det å slå en løgndetektor? Ja, det spørs om du klarer. Jeg vedde 500 kroner på at du ikke klarer. Wow. Den utfordringen tar vi hadde, altså. Vi hadde 1000 kroner før. Så var det en som klarte å jugge. Så nå har jeg gått til 500. Okay. Ja, jævla bra da. Men jeg synes kanskje det er lurt, Kaja, at vi gjentar litt det vi pratet om i sted med tips og sånt nå. Så hvis du kan bare ta telefonnummeret på nytt igjen. Og så ja, vi, spesielt Therese-saken er vi jo spesielt veldig interessert i å løse. For den er mulig å løse. Altså det er realistisk at vi kan gjøre. 100 000 kroner, så løser vi den. Ja, eller da kan vi enten løse den, eller avskrive Pakistan som mulig sted. Ja, og da hvis den pakistaneren som ringte til VG eller Rubicon, eller hva det var, og ville ha dusør for å si hvor Therese er, 100 000, så fikser vi det. Så løser vi hele dritten på mannegruppa Ottar podcast. Ja, det hadde vært, tenk så heftig det hadde vært. Ja, det hadde vært. Og da hadde det blitt VG-overskrifter som var positive for en gang skyld. Da løst en... Samme for oss. 30-årig gammel. Det var ikke bare utroskap. Så hadde du fått positivt, og mannegruppa hadde blitt drakket ned på litt hardt. Ja, vi hadde vel blitt drakket ned på uansett. Ja, vi hadde klart det. Men det at vi redder en kvinne også, må jo være positivt. Men uansett hva du har tips om, tenker jeg. Ja. Altså er det en sak som er uløst, ring enten privatetterforsker eller ring til, eller send oss en melding, etterforsker.no, så kan vi sette oss i kontakt med deg. etterforsker.no og 2160-8178. Det da høres nesten ut som en sånn etterlyst episode på TV. Det er ikke Tore på sporet, en annen ting, men det er bare et sidespor. Vi har en talentiade nå som går frem til 16. mars. Da har vi 6 finalister. Vi skal gi 10 000 kroner til et ungt talent. Oi. Og da er det 3 fra Sandefjord, og så er det en fra Bodø, og det er en fra Ørlandet, og en fra Balsfjord. Og det er unge talenter som er veldig, veldig flinke. Hun ene, Lea fra Balsfjord, hun er superflink i CrossFit. Faren kjører 18 mil, tror jeg, for at du skal gå på CrossFit. Så på etterforsken.no, under nyheter, bloggen, der kan du stemme på den favoritten du har. Helt rått, da. Helt rått. Inn og stemme, folkens. Inn og stemme med en gang. Og så, ja, vi må jo gjennom litt hvor vi kan finne oss også. Mannegruppa Ottar finner du selvfølgelig på Instagram, alfakrøll, mannegruppa. Og så finner du oss på mannegruppaottar.com. Og så finner du oss på iTunes, Spotify og YouTube på Mannegruppa Ottar. iTunes og Spotify, lydformat, YouTube, med video hver eneste gang nå. Flere vinkler, som dere ser her nå. Vi kan også følges individuelt. Jeg kan følges på Instagram, alfakrøll Kai Eriksen, Kai med Y, Eriksen med K og to S'er. Hvor er det vi kan følge deg igjen, Kåre? Meg finner dere på Insta på @janundrum, og på Snapchat så er jeg vulpus01. Den siste der hørtes veldig pornografisk ut. Ja. Jeg tror ikke jeg tør å følge den, altså. Men du har jo sett meg bare overkropp, Kai, så det er ikke så farlig. Ja, det er et syn jeg prøver å glemme. Men hvor kan vi følge deg? Ja, vi prøver å være litt diskret da. Men etterforsker igjen på, altså etterforsker igjen på Facebook. Vi er på Twitter, selv om ingen andre bruker Twitter. Vi er på LinkedIn, selv om ikke så mange som bruker det. Instagram. Jeg har liksom Snapchat og Instagram. Jeg føler at jeg er for gammel.
Men aldri kanskje, for gammel for det, altså. Kanskje en dag. Ja, er ikke du på vår alder alltid her på siden? Jo, men jeg liksom, jeg tror kanskje at jeg føler, ikke det at dere er barnslige, men jeg vi er barnslige. Ja, vi er det. Nei, vi har aldri påstått at vi er voksne. Nei, vi kommer aldri til å bli voksne heller. Nei, takk Gud for det. Nei, da, men da har vi kommet til veiens ende, og hver gang vi har kommet til veiens ende, så har vi sånn ottarbrøl som vi tar på slutten. Mm. Og det foregår sånn at vi teller bare rett og slett ned, 4, 3, 2, 1, og så roper bare alle ottar i kor. Okay. Og så avslutter vi rett og slett. Skikkelig høyt, eller? Ja, høyt, bare en halv meter fra mikken, så vi har mikker til neste episode. Okay. Ja. Så. Er alle sammen klare? Ja. Ottar. Okay. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa.